vent, vent, så har jeg mikrofonen på. Hei, Nina. Hei, Kurt. Er du her, som jeg heter? Ja. Hvordan går det der borte? Det går bra. Ja? Ja. Ja. I dag er, det er en stor dag i dag. Det er en stor dag, det går veldig, veldig bra. Det er kunnskapskonferansen ved Høgskolen i Oslo Akershus. Det synes jeg er stort. Se her, Nina. Så mange som har valgt å komme og være med på å diskutere viktige ting. Jeg synes at det er store saker, det her med kunnskapskonferansen. Ja. Det er helt strålende. Og velkommen alle sammen. Dette er faktisk den tredje gangen vi arrangerer kunnskapskonferansen. For to år siden så samlet vi folk til å snakke litt om strukturendringer. I fjor så holdt vi kunnskapskonferansen på Arendalsuke og diskuterte, lanserte faktisk kommunebarometret. Og så i år så har vi fokus på kvalitet. Den, ikke uten grunn. Ikke uten, Ikke uten grunn. Det skal vi si litt mer om litt, men først så har jeg lyst til å si at en ting som jeg er opptatt av for Høgskolen i Oslo Akershus i min rolle som rektor her, er at vi skal være en samarbeidspartner for samfunnet. Vi skal være en samarbeidspartner for arbeidsgivere, og vi skal være en samarbeidspartner for det offentlige apparatet. Vi skal være en samarbeidspartner også for private bedrifter. En måte som vi er opptatt av å gjøre det på er å nettopp det som vi gjør i dag, nemlig å skape møteplasser og bidra til å kunne levere kunnskap til samfunnet gjennom å få folk til å komme sammen og diskutere dagsaktuelle tema. Og det er nettopp det som vi gjør. I år så er regjeringen spesielt fokusert på kvalitet i høyere utdanning og forskning. Og det jobber vi også med. Det jobber vi med, og det jobber vel egentlig alle som er møtt opp her også med. Jeg er veldig glad for at det nå skal skrives en stortingsmelding om kvalitet i høyere utdanning. Det er en frist 1. juli. Det jobbes veldig aktivt og veldig godt ute i alle fagmiljøene, og jeg vil tro på alle institusjoner. Det venter vi med spenning på. Samtidig så har vi et veldig godt datagrunnlag og mye erfaring som også viser at vi er gode på mye og kan bli bedre og bør bli bedre på mangt. Og i økende grad, og det er også med glede, synes jeg, er at også arbeidslivet, samfunnslivet er mer og mer interessert og ønsker å være i en god interaksjon med oss, som også du, Kurt, pekte på. Det er inspirerende, og det er motiverende, og det er helt nødvendig for å sikre at kvaliteten også innehar i høy grad en relevans, både når det gjelder utdanning og forskning. Så vi ser veldig fram til den meldingen. Ja. Si litt mer om hva vi gjør her på høyskolen. Hvordan er det at vi engasjerer våre studenter, for eksempel, i arbeidet med kvalitet? Ja, jeg har lyst til å si, starte med å si at, det er, at studentene som gruppe er jo særdeles viktige. Dere studenter, noen av dem her, tidligere studenter, er jo våre brukere. Brukermedvirkning er viktig, og vi tar veldig på alvor de undersøkelsene som viser at studentene ikke opplever at de er nok med og har nok medansvar. Det tar vi veldig på alvor, og det gjelder ikke bare denne institusjonen, men det gjelder også i sektoren. Så noe av det vi her har jobbet veldig bra med, synes jeg, det er at vi har et godt kvalitetssikringssystem med dimensjoner, fem dimensjoner som gjelder alle tre syklusene. Og på grunnlag av det systemet så har vi årlig en kvalitetsrapport. Årets rapport som vi leverte til styret er veldig klar og tydelig på konkrete tiltak og vel så viktig på hvem som har ansvaret for å gjennomføre tiltakene. Jeg har lyst til å nevne noen av de. Det er mange gode tiltak. Rapporten ligger på nettet. Men noen av de tiltakene, jeg har lyst til å nevne tre stykker. For det første så er det to store prosjekter som vi igangsetter på denne institusjonen. Og det er knyttet til digitalisering
og det knyttet til internasjonalisering. Hovedbakgrunnen for det å heve kvaliteten. Det første med varierte læringsformer, blant annet, og det andre knyttet til mer mobilitet, både blant tilsatte og studenter, og også internasjonalisering hjemme. Knyttet til de prosjektene ønsker vi å ha veldig tydelige, gode tiltak som vi kommer til å følge tett med. Det andre det kvalitet i praksis. Vi får for ofte tilbakemeldinger både fra studenter og også praksisarenaer at her må vi sette inn et sterkere fokus og et sterkere støt for å heve kvaliteten. Det har handlet for mye om å ha antall plasser, og, så må vi, og det en utfordring av seg selv, og så må det være et sterkere fokus på innhold og kvaliteten i disse utdanningene. Og det tredje, det kombinerte stillinger. Det helt nødvendig, både ut mot det private, kommunale og offentlige, og øke antall kombinerte stillinger. Særdeles viktig for, ikke minst for relevansen. Så det var en liten smakebit på noen tiltak. Kjempespennende. Da det slik at vi har invitert flere som skal holde innlegg i dag. Vi skal ha en liten debatt. Kanskje noen av dere har sett at i oppbygging til dagen i dag, at det har vært en kronikkserie i Krono som vi har samarbeidet med Krono om, og vi veldig stolte av, og det veldig morsomt å se hvor mange melder seg på for å kunne delta i den debatten. Debatten foregår også på Twitter. Dere så hashtaggen her, kunnskap16, og så oppfordres det til å bruke det. Og så snart kommer vi i gang da med de innleggene som vi har. Men nok en gang så ønsker jeg bare å si hjertelig velkommen til alle sammen som her i dag, og også til dere som ser på streaminga. Takk. Takk til prorektor Nina Måler og rektor Kurt Rice ved HiOA. Jeg må også få lov til å ønske velkommen til Høgskolen i Oslo Akershus og kunnskapskonferansen 2016. Jeg heter Kjersti Thoresen og jobber med kommunikasjon her ved Høgskolen og skal presentere innslagene for dere i dag. Og som Kurt nevnte, sendingen går jo direkte på HiOA TV også, så til dere som følger oss på nett nå, så velkommen til dere også. Veldig hyggelig. Vi sender hele programmet fram til klokka 15:30. Det hyggelig å se at det full sal her i dag. Det mange flotte mennesker som ikke bare selv oser av kvalitet, som jeg ser her, men som også opptatt av at det kvalitet i høyere utdanning og forskning her i landet. Og hva den kvaliteten det jo en diskusjon som går kontinuerlig. Henry Ford han definerte kvalitet som å gjøre det riktig når ingen ser på. Og det handler altså om å anstrenge seg for å levere det beste uansett. Og det harmonerer med en annen kjent fyr, Aristoteles. Han sa om kvalitet, det ikke en handling, men det en vane. Det man i hvert fall ikke vil, det å bli beskrevet slik forfatter Ragnar Hovland gjorde det en gang. Det kvalitet over han, dårlig kvalitet. I dag så spør vi, klarer vi å levere god nok kvalitet på utdanning og forskning innenfor dagens rammer og effektivitetskrav? Og hvem har ansvaret? Det vel både politikere og utdanningsinstitusjonene. Og bør vi høre mer på de som faktisk underviser og forsker? Disse temaene som Kurt nevnte, også diskutert i en kronikkserie i Krono. Hvis det flere som vil delta i den, så jeg helt sikker på at de glad for flere innlegg, så bare ta kontakt. Og så må dere da bruke hashtag kunnskap16 for å delta i diskusjonen på Twitter. Så litt praktisk så vil jeg bare informere alle dere her om at vi sender ut en e-post i etterkant med presentasjoner og den informasjonen dere må trenge, så vet dere det. Og så dere da hjertelig invitert til å bli igjen litt etterpå her fra klokka 15:30 og få litt glass og litt servering, og så kan vi fortsette diskusjonene da. Det får ikke dere som ser på og vært med på dessverre, men dere kan jo være litt aktive på Twitter da, kanskje. Da det på tide å innlede programmet her. Introdusere første innleder. Hun administrerende direktør i Statistisk sentralbyrå. Hun professor i strategi ved Norges Handelshøyskole. Og så var hun medlem av produktivitetskommisjonen som har stilt krav til kvalitet og effektivitet i høyere utdanning og forskning.
Og hun skal nå presentere kommisjonens anbefalinger for sektoren vår. Så ta godt imot Kristine Meier. I dag har jeg et kjørt på meg, det er ikke alltid jeg har. Normalt så går jeg med kjole uten å feste noen ting med, og det skaper alltid plunder, men i dag har jeg da kokelig tatt på meg kjørt. Da kan jeg bare bli videre, håper jeg. Så flott. Jeg har 1. juni, det må jeg bare tilstå at det, jeg var her ikke i går, jeg her i dag, og det jeg veldig klar over at i dag det 2. juni. La meg også si at jeg kommer primært å snakke ut fra produktivitetskommisjonen, men jeg har jo også en viss erfaring med sektoren selv, så jeg klarer jo ikke det være å legge til også en del av mine egne refleksjoner i forbindelse med dette. Så skal jeg prøve å ikke holde på i hele 30 minutter, men gi liten tid også til slutt til litt spørsmål. Dette er det jeg skal snakke om. Det å gå fra internasjonal anerkjent forskning og for den loopen til å virke fra internasjonal forskning til folk som forsker og foreleser på norske universitet og høyskoler til studentene som skal lære av de som foreleser og den viktigste kanalen når studentene kommer ut, enten i offentlig eller privat næringsliv. Og noen ganger så er det også sånn at næringslivet forer også forskerne med informasjon, og forhåpentligvis er det også sånn at gode forskere er flinke til å gi tilbake også internasjonalt. Men det jeg primært skal fokusere på er de røde de mest røde pilene, nemlig hvordan kan vi få denne, disse pilene og denne strømmen fra internasjonal forskning til å nå gjennom foreleserne, til å nå gjennom studentene og til slutt ut i offentlig og privat sektor. Jeg skal ta den litt nærmere. Hører dere meg bedre nå? Ja. Jeg hørte meg selv også bedre, så det er et godt tegn. For det første, er det slik at forskere og institusjoner er på et høyt internasjonalt nivå? Det var jo noe av det spørsmålet vi stilte mye i produktivitetskommisjonen. Og la meg bare si at hvorfor er dette viktig? Jo, det er viktig fordi at det meste som skjer, det skjer internasjonalt. Vi er et ganske lite land. Vi er ved ca. 1 promille av verdens befolkning. Og vi kan kanskje være litt pettersmart, men det aller meste av det vi får av kunnskap inn til Norge, det skjer internasjonalt. Og det betyr at vi må ha forskere og forelesere som er flinke nok til at de er attraktive i de internasjonale nettverkene. Noen av dere har sikkert erfaring med å prøve å reise ut og komme inn internasjonale steder, og det nytter liksom ikke bare å sende en e-post og si at jeg vil gjerne komme på og besøke deg på MIT, eller på Yale, eller på Cambridge, eller Oxford, eller hva det måtte være. Det krever at man har noe nettverk, og det krever at man er dyktig på sitt felt. Så for å kunne øse av den kunnskapen som er internasjonal, så trenger vi forskere på et høyt, høyt internasjonalt nivå. Og hva vet vi? Hva har produktivitetskommisjonen sett? Jo, vi vet at vi har gode enkeltmiljøer, men vi mangler toppuniversiteter. Og enkeltmiljøene er ganske spredt. Det er ikke noe systematikk i Norge på hvor de gode enkeltmiljøene er. Men de finnes. Og ser vi på denne oppstillingen som er på toppuniversitetet, så ser vi at andre land, som Sveits, som England, har en helt annen rankinghistorikk enn det vi har. Og her viser altså de som er ranket øverst av de ulike institusjonene. Og der vi gjør det best, det er innenfor samfunnsvitenskap. Vi gjør det relativt svagt innenfor
naturvitenskap, innenfor matematikk, biologi og så videre. Så vi utmerker oss ikke internasjonalt. Og som sagt, Sveits er også et lite land. Og hvorfor har de fått det til, og ikke vi fått det til? Og noe av det vi har gjort i kommisjonen, er å studere Sveits noe mer. Dette er en annen av disse rankingene, hvor man da ser på vitenskapelig sitering. Og også her ser man at vi havner liksom langt nede på rankingen. Og hvorfor kommer land som Danmark mye høyere enn oss? Hva er det de har gjort? Hva er det Danmark og andre land i Europa, Sveits, England gjør som ikke vi gjør? De gjør i hvert fall et eller annet som ikke vi finner helt ut av. Dette høres kanskje rart ut, for mange konkurrerer jo om midler gjennom Forskningsrådet. Men ser vi hvor mye norsk høyskole- og universitetssektor konkurrerer, så er det lite i forhold til det andre land konkurrerer. Det meste det blir tildelt gjennom statstilskudd. Der ligger Norge mye høyere enn andre. Vi har jo lite studie. Studentene betaler jo ikke noe, stort sett, i hvert fall ikke på de offentlige institusjonene, betaler noe på de private. Det vil kanskje bli en debatt. Men i andre land så har de mye mer at institusjonene basert på at det er en kvalifisert vurdering, en typisk fagfellevurdering eller peer review, så vurderer de ulike institusjonene, og så konkurrerer de gjennom midlene gjennom den konkurransen. Det ser også ut for oss, når vi satt i produktivitetskommisjonen, at det var en arbeidsdeling mellom universitet- og høyskolesektoren og instituttsektoren. Og mens forskningen på et høyt internasjonalt nivå skjer innenfor universitet- og høyskolesektoren, så er ikke det den sektoren som har mest kontakt med næringslivet, og som tar de fleste av oppdrags- og bidragsinntektene. Nei, hvem gjør det? Jo, det er instituttene. Så instituttsektoren, som er mindre forskningsaktiv, har mindre kontakt med næringslivet, altså de som i større grad har kontakt og henter kunnskap fra næringslivet. Det er også et paradoks i dette. Sammenlignet med andre land, så er det også sånn at vår forskning har i mye større grad vært styrt, temastyrt. Og det ser ut som den temastyrte forskningen, som har da lagt mer vekt på tema enn på fri forskning, har gjort at også Norge kommer dårligere ut enn andre land, som i større grad har hatt mer fri forskning. Og vi har studert søknadene til Forskningsrådet, og dette er basert på at det er en fagfellevurdering av hver søknad. Flere topp internasjonale forskere som sitter og vurderer hver søknad, og de gir det en karakter. Og de som kommer da på 7 og 6, det er å si at det er mange søknader innenfor den frie forskningen som blir avslått. Men det er flere som har karakteren under 6 som får støtte fordi at man har et sektorspesifikt prosjekt. Sånn at Forskningsrådet velger på mange måter å allokere flere av prosjektene blir allokert til sektorspesifikke prosjekter som har en dårligere kvalitet enn de prosjektene som kommer inn med fri forskningsprosjekter. Så det var det første. Det andre spørsmålet, så vi snakker jo mye om å heve kvalitet, satse, og det skal jeg komme tilbake til, satse på de flinke institusjonene, satser på de som leverer, og så videre. Få opp kvaliteten. Og at det har vært for lite fokus på kvalitet. Og rektor nevnte vel innledningsvis at nå er det kvalitet og ikke kvantitet som er i fokus. Og det har også vært veldig mye av produktivitetskommisjonens mantra. Men så er neste spørsmål. Hvordan greier vi å få til den kvaliteten? Og ikke bare kvalitet i forskningen, men også at den kvaliteten smitter over på studentene. Og da er det noen andre spørsmål.
Og her beveger jeg meg i mer fritt leie i forhold til produktivitetskommisjonen. For det første så må det være slik at hvis man skal ha forskningsbasert undervisning, og med forskningsbasert undervisning så mener man jo ikke nødvendigvis at man har forsket selv på det man underviser, men at de som underviser har en veldig god oversikt over forskningen på området de underviser i. Og det, det er også viktig at gjennom studentene at vi sprer kunnskapen til næringslivet. Vi kan godt ha litt kontakt med næringslivet, og det er bra om vi har, eller offentlig sektor. Men det er gjennom studentene som vi lærer opp at vi får den spredningen av ny kunnskap. Men det vi har laget, det er et system hvor det er veldig mye fokus på å telle. Vi teller publikasjoner. Når man skal bli vurdert til opprykk for professor, så har man også et sånn tellekantsystem hvor man teller publikasjoner. Og er for lite flink å vurdere, ja, hva er egentlig kvaliteten, hva er gjennomslagskraften til de publikasjonene? 10 publikasjoner kan være omtrent null verd, mens en publikasjon med et virkelig gjennomslag kan være mye, mye mer verdt. Og dere som har erfaring med å publisere, og det går jo ut fra at mange av dere har, vet jo at noen tidsskrifter kan jo være veldig enkelt å komme inn i, mens noen de er utrolig vanskelig, og nesten sånn at man aldri klarer å få tilgang. Og de fleste får jo aldri tilgang, eller klarer å få noe inn. Så dette systemet for tellekanter, og systemet for at vi både fra myndighetenes side premierer for å ha så mange i den kategorien og så mange i den kategorien, så reflekterer de kategoriene egentlig ikke så godt hva som er høy kvalitet og lavere kvalitet. Samtidig som vi har veldig sterke insentiver internt i institusjonene, i hvert fall er det sånn fra de institusjonene jeg kjenner, og NHH er jo den jeg kjenner aller best naturlig nok, sterke insentiver for publisering. Og de sterke insentivene gjør at man blir mest interessert i å publisere, og særlig i veien mot professor, da er det jo det som teller at man publiserer, så blir du nesten bare opptatt av å publisere. Og da er det lett for at man glemmer at vi har noen studenter her, som er viktig også at vi formidler den kunnskapen vi opparbeider til. Så instrumentene i forhold til publisering er så sterke i forhold til det å undervise. Og når jeg sier at det både kan undergrave undervisning, altså gode forskere, de blir nå frikjøpt fra undervisning fordi at de skal drive forskning. Mange institusjoner bringer inn internasjonale forskere for å drive toppforskning. De snakker kanskje ikke norsk og underviser ikke på norsk, så det betyr at en del av der vi virkelig driver kunnskapsspredning på bachelornivå, det drives med andre krefter. Så det er en utvikling her som ikke er så positiv, ved at vi ikke bruker de beste kreftene på bachelorstudiene våre. Og det er der vi når ut til massene. Det er der vi når ut til de fleste, og det er der vi når ut til også arbeidslivet. Og så kan det undergrave god forskning, for den er ikke god nok i de der kvalitetsdimensjonene. Det å drive disse tellingene, det er ikke en god indikator på hva god kvalitet er. Så spørsmålet er, har vi gått fra en grøft til en annen grøft? Det var ikke så veldig mange år siden hvor vi snakket om at vi publiserte bare på norsk, i den grad vi publiserte i det hele tatt. Og det var ingen fokus på å ha disse internasjonale nettverkene. Og hadde kanskje mer, i hvert fall relativt gode dager. Så at det ble et større oppmerksomhet på at man skal publisere internasjonalt, at vi skal engasjere oss i det internasjonale nettverket, det er bra. Spørsmålet jeg stiller, har vi gått litt for langt? Sant? Veldig fra å gå fra all forskning på norsk, har vi nesten gått til all forskning på engelsk. Så utredningen, den kontakten med næringslivet, den overlates, det er vi ikke interessert i, for det er for lang vei mot internasjonal forskning. Og
det blir på en måte en dekobling av undervisning og forskning, og det var jo ikke der vi skulle. Så det siste spørsmålet. Er det en god match mellom det som er næringslivets behov og det som er våre leveranser? Og det er jo ikke tvil om at en del av den arbeidskraften som er behov for fremover, det er innenfor helse og omsorg. Der vet vi at det vil komme et stort behov. Vi står overfor en sånn eldrebølge, eller det grå skiftet som flere kaller det nå. Det er ikke en tsunami jeg har fått hørt, det er en sånn vedvarende bølge som aldri tar slutt. En eller annen gang må den ta slutt, men det er i hvert fall lenge tid. Men vi har ikke så veldig god oversikt i dag hvorvidt det er en god match mellom det vi produserer og arbeidslivets behov. Og grunnen til det er jo at arbeidsledigheten i Norge har vært veldig lav og vært det lenge. Og dermed har vi ikke en indikasjon som den danske produktivitetskommisjonen hadde, fordi de så at det blir liksom arbeidsledighet innenfor noen yrkeskategorier. Det vi observerer i kommisjonen er jo at Norge har i mye større grad vært dominert av humaniora, hatt mindre naturfag, medisin, tekniske og teknologiske fag. Så vi skiller oss ut internasjonalt i forhold til vår innretning på utdannelsen. Noe av det har jo sammenheng med måten myndighetene har premiert studiene på. Det har vært enklere å få flere midler, mer midler, når man oppretter nye studier og billigere studier. Mens det å investere i det som fungerer godt og de tunge studiene har vært mindre premiert fra myndighetens side. Og da er det kanskje ikke så rart at vi får litt sånn rare studier rundt omkring, med litt rare tiltak som skal tiltrekke seg studenter, og at man ikke får de tunge, dyre fagene. Samtidig er det også sånn at det har vært liten vilje til å legge ned det som ikke fungerer. Sånn vi vet mange innenfor økonomiutdanning som jeg kjenner best, så vet vi at det er noen som ligger nederst. Sånn? Og det er stort sett de som går igjen fra år til år. De har få studenter, tydeligvis ikke så store og gode lærekrefter. Så hvorfor legger man da ikke det ned? Så sier jeg at ok, her er det få studenter, det er ikke noe særlig etterspørsel. Det viser i hvert fall ikke noe interesse. Det som har vært litt interessant å se, det er at innenfor noen næringer, helse og omsorg, tror ikke vi hadde, Norge hadde ikke klart å dekke den etterspørselen som har vært hvis vi ikke hadde hatt innvandring. Tilsvarende gjelder innenfor bygg og anlegg. Innenfor bygg og anlegg har jo det paradoksale også skjedd at vi har substituert oss fra teknologikapital over i arbeidskraft. Så vi bruker altså mer arbeidskraftressurser fordi at arbeidskraftressursene er ganske billige i form av innvandring. Ingeniører har vært en mangelvare, og oljesektoren har jo bytt opp lønningen på ingeniører i lang tid. Nå er det jo litt mer håp for andre også å få fatt i ingeniører. Men det er jo noen utdanninger, for eksempel IKT og sånt, som antagelig vil mangle. Hvor jeg i min institusjon også merker at det er få som blir utdannet. Vi har stort behov for å ansette folk med den type kompetanse. Så, de anbefalingene vi hadde fra Produktivitetskommisjonen, det var for det første å konsentrere oppmerksomheten på å lage toppuniversiteter, prøve å komme seg opp på disse rankingene, styrke de som allerede viser gode tegn, styrke de miljøene som viser gode tegn. Det er vanskelig å tenke seg at for eksempel Universitetet i Oslo skulle bli like flink over hele fjøla, men enkelt nyere innenfor Universitetet i Oslo bør jo være langt mot toppen. Premiere kvalitet fremfor kvantitet, og vi sier at introdusere noe, lag noe, litt konkurranse mellom institusjoner. Det har de godt av.
Men baserer den konkurransen på at det blir en kvalitativ vurdering av forskningen, ikke disse type tellekantene hvor det blir alt for enkelt i forhold til faktisk å finne ut hva er kvalitet. Det å vurdere kvalitet er mye mer enn å telle. Og det sier jeg som leder av SSB, det er jo litt rart kanskje. Så er det jo å gi universitet og høyskole økt økonomi. Og det er jo stor debatt nå rundt på flere universitet og høyskoler om dette med ansatt kontra valgt rektor. Og myndighetene har jo valgt å tilte hovedmodellen i retning av ansatt rektor, men fortsatt åpne for valgt. Jeg tror at ansatt rektor er veldig viktig. Disse institusjonene har vært i veldig stor grad selvstyrte organisasjoner og får virkelig fart på dem for å få god forskning og god undervisning, ikke minst. Så må de i større grad styres fra toppen og med en profesjonell ledelse. Det er jo også etter med at når du går fra dine egne, så skal du plutselig lede en institusjon, og så vet du at du skal tilbake til dine egne også, så er det jo måte på hvor mange upopulære beslutninger du har lyst til å ta. Så det er noe med hele den organiseringen av ansatt rektor. Du skal i hvert fall være ganske hardhudet som ansatt rektor, som valgt rektor. Så har vi også sagt at forskningsrådet, noen av oss mente jo at kanskje vi kunne legge ned forskningsrådet, jeg var blant de, men det fikk ikke gjennomslag for. Det som vi var enige om, det var at vi måtte i hvert fall revidere organiseringen av forskningsrådet. Vi anerkjenner, og det er viktig å anerkjenne, at departementene for eksempel har et ganske stort behov for utredninger, og at alle de utredningene er ikke så liksom, tung forskningsmessig. Men hvorfor man trenger å legge liksom alt det gjennom forskningsrådet, det forstår vi ikke helt. Og andre land har da i mye større grad skilt forskningsråd, hver ett forskningsråd for en sånn fri forskning og premiere kvalitet, også noe forskning som da i større grad har vært oppdragsforskning. Så det var sånn, jeg fikk beskjed om å være ganske kort, og jeg har prøvd liksom å virkelig krympe alt vi skulle si, og det er to svære rapporter vi har skrevet, men dette er liksom noe av essensen. Vi må få denne dupen til å fungere, vi må få den til å fungere fra den internasjonale forskningen. Det er viktig å ha god kontakt, viktig at vi har forskere på et høyt internasjonalt nivå, men det er også viktig at de er de som går i klasserommene og underviser. Det er sånn vi når ut med kunnskap. Takk for meg. Takk til deg, en liten oppmerksomhet. Nå åpnet jo du innledningsvis for spørsmål, men vi skal ha en debattdel etterpå, men hvis det er noen som raskt vil kommentere, så... Ja, det var en hånd. Vi tillater igjen. Jeg fikk beskjed om at jeg skulle overlate noen minutter til spørsmål, så det har jeg bare noe fint. Det er flott. Vidar Hånes, leder i Universitets- og Høyskolerådet og rektor på MF. Vi har jo hørt noen av disse tankene før gjennomlesing av produktivitetskommisjonen. Mitt spørsmål er knyttet til det som for mange av oss virker som litt motsetninger. Altså på den ene siden å styrke fri forskning, innrette forskningsrådet sånn at det blir på en måte en tyngre del av porteføljen. Samtidig så skal vi målrette det på en måte fjerne forskning som nå ikke leverer. Kanskje gå mer i retning av naturfag, medisin. Litt det samme gjelder en liten motsetning på det med økt autonomi. Og samtidig, skal vi si, ikke det å ha tilsatt rektor. Jeg er selv tilsatt rektor og er glad for å ha ekstern styreleder. Men mer den rollen som en lett gir en tilsatt rektor. At du trenger en tilsatt rektor nærmest for å ta upopulære avgjørelser og styre institusjonen. Det vil også mange fra sektoren finne litt rart, for det er nettopp det kollegiale som er viktig. Så de to kommentarer. La meg ta det første først. Altså, det er et faktum at Norge, sammenlignet med andre land, har satset mer på humaniora og mindre på de tekniske fagene. Så har vi laget et insentivsystem som premierer det å utvikle billige fag og nye fag.
Og det spørsmålet vi stiller er, har man vært flink nok til å bygge ut de eksisterende som fungerer? Og de dyre studiepoengene. Og så ser vi også at der man har ansatt rektor, men heller ikke flink nok til å legge ned studier som ikke fungerer, ta opp de som fungerer, styrke de som fungerer. Sånn at der er noe å gjøre i forhold til å tørre å ta de upopulære beslutningene. Og jeg tror vi kan være enige at dette ikke er en sektor som er flink å ta upopulære beslutninger. Og det har jo også noe med hele styringsformen å gjøre. Og når vi sier økt økonomi, økt autonomi, så mener vi samtidig at man bør kastes litt mer ut på dypt vann. Sånn? At det skal ha noen konsekvenser at man ikke lykkes med å rekruttere studenter. Så er vi litt sånn uenige hvor langt skal man kastes ut og sånt. Noen av oss mener vel at man kan kastes litt mer ut enn andre. Men det har noe med å hvis du driver dårlig undervisning, så skal det ha noen konsekvenser. At du bruker studentevaluering, du bruker de evalueringene av institusjonene til faktisk å gjøre noen tak. Da henger dette sammen med ledelse, altså ledelse som tør også å gjøre de upopulære tingene. Dette er en sektor som det er sterke personer man skal lede. Det er ikke noen enkle institusjoner å lede. Men du trenger en sterk ledelse som selvfølgelig også tar hensyn til at medbestemmelse og alt sånt, men etter mitt skjønn, det alt for mye medbestemmelse i denne sektoren, og det i ferd med å ikke skape den farten vi trenger. Ja, takk til deg. Jeg tror vi må fortsette. Vi har et stramt program her i dag, så andre meninger, det bare å bruke hashtaggen vår, så rektor twitterer for Harde Livet på første rad her, så det bare å svare. Da skal vi høre fra en mann som har klare meninger om hva som må til for å redde velferdsstaten vår i fremtiden. Han er kunnskapsdirektør i NAV, og sammen med et par kolleger så hørte jeg ham på et seminar som kommunikasjonsforeningen hadde her forleden, og da tenkte vi at dette må flere som er opptatt av vår sektor få høre. Og han skal fortelle oss nå hvordan utdanningsinstitusjonene kan være med å redde Norges fremtid, ja, intet mindre. Nei, det var veldig fint. Hvor er ditt, Ingvar Aasholt? Tusen takk. Det er veldig liten bestilling som jeg har fått. Så tror ikke jeg svarer helt på det, men jeg skal si litt om NAV, ikke veldig mye om NAV, men vi har noen erfaringer med universitet- og høyskolesektoren, og vi har noen erfaringer med høyskolen her også, som jeg tenkte jeg skulle dele. Og så er jo litt meningen å være kanskje provosere litt, uten at det går alt for langt. I hvert fall noen. Og NAV, altså vi har fått så mye kjeft at vi alle kan også få litt av det. Det første som vi har kjent på, og nå har vi NAV feirer 10-årsjubileum da, 1. juli, det er at vi erkjenner veldig at vi trenger det vi kaller for akademisk omland. Vi trenger forskning, og vi trenger læreplasser som kan hjelpe oss både med å vinne ny kunnskap, og til å gi oss både nyutklekka medarbeidere, men også kunnskap til våre fast ansatte medarbeidere. Vi er helt avhengig av det. For en del år tilbake så skulle vi begynne å se på hvordan skal vi sette opp opplæring internt og på våre viktigste områder. Og det som vi så da, det var at vi hadde veldig få å vende oss imot, som i hvert fall kunne levere oss relevant og god kunnskap og god forskning. Så vi drev liksom på egen hånd. Det var alt for smått. Det er så store oppgaver som ligger her, så gjennomgående, viktige oppgaver, at vi trenger all den hjelpen vi kan få. Vi trenger ikke noe lydig, logrende universitet og høyskoler, men vi trenger noen som skjønner den businessen vi driver, som skjønner de utfordringene Norge står overfor, og som er i stand til å hjelpe og utfordre systemene på en god måte. Det trenger vi, og det
variere litt grann. Så det vi og for en del år tilbake så var kommunikasjonen i hvert fall mellom det jeg representerer og fagmiljøene var nærmest ikke eksisterende. Og når vi møttes så var det åpen så litt sånn dårlig stemning i rommet. Gjensidig tilliten var lav, det kan jeg si. Det har vi jobbet veldig mye med, også hos oss, for å prøve å endre på. Og det vi opplever nå er at det har snudd veldig. Det veldig mange som nå henvender seg til oss og vil være samarbeidspartner og inngå type avtaler, forpliktende, om vi kan være med på forskningssøknader til forskningsrådet, og så videre. Og vi fant ut at vi ønsker oss å spisse i hvert fall vår innsats mot noen hovedområder som vi tror er avgjørende viktig. For utviklingen av velferdsstaten, og et av det er å se på liksom, hvordan få da, disse brukerne som står langt fra arbeidsmarkedet, eller som finner seg helt i randsonen og gjerne gjør det over mange år, hvordan få de inn i arbeidslivet. Hvordan bygge kompetanse rundt det som på fagspråket heter arbeidsinkludering. Og det første skrytet det var at det noen som responderte på det, og det var flere ressurspersoner i miljøene rundt høyskolen, kan vi si. For det var også både fra AFI og fra tradisjonelle høyskolesystemet spesielt, som sa at vi må bli mer relevante, og vi vil gjerne være med på den turen. Og det synes vi var veldig fint. Det var folk som da var ganske høyt oppe i systemene her. Og vi har, vår strategi det er å prøve å bygge opp institusjoner som er viktige samarbeidspartnere for oss. Vi har begrensede økonomiske ressurser, men vi har jo et system, vi har en organisasjon som er en utmerket arena for utprøving. Og vi har også en stor jobb å gjøre når det er sagt, når det gjelder praksis for studenter, som vi kan bli bedre på. Men vi har jo tilfang på veldig mange flinke folk, vi har mye data. I hele tatt så tror jeg vi kan være en interessant samarbeidspartner for veldig mange. Og det, så da kommer Høgskolen i Oslo til oss og sier at vi vil gjerne være med dere. Og det har da endt opp i det som nå heter KAI, som er Kompetansesenter for arbeidsinkludering. Som er tverrgående, hvor det er mange forskjellige representanter inne. Og målet her er å, sånn sett med mine øyne, det er å drive forskning helt i verdenstoppen, sånn at vi skal være verdensledende etter hvert på det området. Men vi skal også ta den kunnskapen og forskningen som er i bruk. Vi bruker mye mindre ressurser nå på institutter og mer prøver å vri det over, i hvert fall det jeg håper, og planen, mot universitet- og høyskolesektoren. Fordi at du har den sterke koblingen mellom forskning og utdanning. Men hvis det skal være bærekraftig over tid, så fordrer det at også fagene og undervisningen faktisk fanger opp den nye kunnskapen. Og det er en av de utfordringene jeg tror man står litt overfor, som man er nødt til også, jobbe med. Og det er derfor jeg sier at det er ingen grunn til å lene seg tilbake, som står her. Og så har vi gjort noen observasjoner som vi skal gå gjennom nå. Og det første det er at arbeid som velferdspolitisk virkemiddel, det står ikke særlig sterkt i akademia når det gjelder forskning eller utdanning. Og det er også sånn at hvis vi sammenligner med andre viktige fag, altså NAV utbetaler en tredjedel av statsbudsjettet. Det er utrolig mange milliarder som går gjennom våre systemer, og er en del av det til pensjoner og sånt, men likevel veldig store midler. Hvis vi sammenligner med hva samfunnet ellers bruker, for eksempel den helseforskningen, så er det bare pianøtter som går innenfor våre områder. Og hvis vi ser på hva er det man forsker på da, innenfor disse fagområdene som jeg er interessert i, så er det utrolig mye som går på årsaksforskning og forklare ting. Men det er veldig lite som dreier seg om hva som virker. Hva virker for å få folk tilbake til jobb? Vi utbetaler en tredjedel av statsbudsjettet. Vi har en, hva var det du kalte det for noe, Kristine? En gråbølge, eldrebølge. Ja, det var mange. Det kommer til å påvirke oss veldig, og det kommer også til å gjøre at vi har redusert antall personer som skal da betjene inntektene og stå for det.
hele innvandringsfeltet som vi står overfor nå, hvordan skal vi møte det? Det er slått fast ganske mange ganger, ikke minst fra byrået, at innvandring som system til Norge, hvis det ikke oppnår en ganske høy deltakelse i arbeidslivet, altså yrkesdeltakelse, at folk kan tjene sine egne penger, så hvis den blir for lav, så er ikke dette bærekraftig. Men hvis det lykkes med integrering, også i arbeidslivet, så er det bærekraftig. Ikke sant? Så det er der det står. Og vi er ikke sånn at det er store variasjoner hvordan man lykkes nå. Og det er ikke gitt uten videre at man kan bare lese den sist ankomne stortingsmeldingen og lese alle svarene der. Vi trenger ganske mye kunnskap om hva som virker på dette området her. Nesten en av seks personer står utenfor arbeidslivet. Sant? Vi har en kjempelav arbeidsledighet i Norge. Men en av seks er altså ikke i arbeid og mottar en eller annen form for ytelse, stort sett fra NAV eller fra stat eller sosialhjelp. Men flesten, en av seks mottar enten sykepenger, arbeidsavklaringspenger eller uførepensjon. De er ikke i arbeid, selv om de er i arbeidsdyktig alder. Det er i en periode hvor helsa vår har aldri vært bedre, utdanningsnivå har aldri vært bedre, arbeidsmiljø har aldri vært bedre. Allikevel, så altså en av seks. Det er veldig vanskelig å måle hva er et riktig nivå på at folk skal kunne være syke. Men at dette er riktig nivå, det skal ingen komme og fortelle meg. Det forteller oss at systemet sånn som det er satt opp i dag, i stort, det fungerer ikke. Vi er nødt til å lykkes på bedre måter. Veldig mange. Og det er både nasjonaløkonomiske hensyn, men det er også hensyn til de dette gjelder. Vi vet også at vi har levd ganske godt med og lenge visst ganske lite om fram til en del år tilbake om hvordan det norske skolesystemet egentlig fungerer. Helt opp til for omtrent da Kristin Clemet ble statsråd i utdanningsdepartementet, så visste man veldig lite om det norske skolesystemet. Man regnet med at det var ganske bra, og det var jo ikke alle som kom igjennom, men de kunne jo noen andre ta seg av. Og så begynner vi å gå inn i den, så ser vi at det er jo i internasjonal sammenheng, så er det jo ganske stor utfordring, og det er alt for mange som ikke gjennomfører og får seg en grunnutdanning i bånd, enten en videregående eller en fagutdanning. Så er det norske arbeidsmarkedet satt opp sånn at veldig mange av de får det allikevel når de begynner å jobbe, inntil de blir 30, men det er fremdeles veldig mange da som blir gående uten noe som helst. De finner vi igjen i våre statistikker, det skal jeg love dere. De går inn og ut av arbeidsmarkedet. Det er de som, og hva som kommer først av høna og egget er ikke så lett å si, men disse personene har da en kraftig overvekt også av ulike psykiske problemer, andre helseproblemer. Og dette har noe med arbeid å gjøre, for det vi ser er at hvis vi greier å tilby å få det inn i arbeidslivet, så forsvinner også en del av disse problemene som ungdommene har, og det er akkurat tilsvarende for de som har helseproblemer. Så arbeid er også en del av liksom, resepten for at vi skal faktisk lykkes også med disse personene som står utenfor arbeidsmarkedet. Det er den hverdagen vi står overfor. Vi ser også, når vi ser på barnefattigdom, som er et annet område som vi jobber med i NAV, fattigdomsproblemer, de som går på sosialhjelp over tid. Hva kjennetegner de? Jo, veldig mange finnes jo i denne byen her. Veldig mange kommer fra andre land, og hvis du er så uheldig og blir født inn i en familie, og det er gjerne en innvandrerfamilie som ikke kommer fra OECD-området, og mor og far, ingen av omsorgspersonene er i arbeid, så er sjansen for at du blir definert som å være under barnefattigdom, vedvarende lavinntekt, den er oppimot 50%. Men med en gang en av de voksne i familien kommer i arbeid, så synker den dramatisk, og hvis begge to kommer seg til arbeid, så er det nesten null. Så også her er arbeid i hvert fall en del av svaret, helt åpenbart, at det er veldig viktig på veldig mange områder. Og da er dette gjelder jo både for myndighetene som finansierer, men det gjelder også akademiske sektorer. Hvorfor er vi ikke mer på, og spesielt på hva som virker? Det tror jeg det er behov for å gå en liten runde med seg selv, for noen og enhver. Så er det neste observasjon. Den er jo litt den går litt mer inn på det fagene her, da. Og jeg sier at det er et paradoks at universiteter og høyskoler med tydelig samfunnsmandat utdanner studenter innenfor profesjonsskapene
Uten så har vi puttet på en særlig, for så blir det litt brutalt kanskje, kunnskap om arbeid som velferdspolitisk virkemiddel. Og det å få dette inn i fagene, det har vi møtt på enorm stor motstand. Men studentene som kommer ut i praksis, de synes jo dette superinteressant. Det mange fagmiljøer hvor dette ikke siger inn på en ordentlig måte, og her, det her vi snakker om koblingen mellom også forskning og det som relevant undervisning. Og jeg tror det behov for forbedringer. Når regjeringen, eller et av de foregående regjeringene, satte opp et kvalifiseringsprogram for de som stod lengst uten arbeidsmarkedet, som gikk på langvarig sosialhjelp, så skulle vi få opp nivået på det, og vi skulle få det til å bli et bra program, og det skulle måles i antall plasser, og det var en kjempemotstand, for det var noe av det verste styringsmessige man kunne tenke seg, og dette med som arbeid var en ordentlig skit. Det var ganske åpenbart. Og så kom programmet i gang, og det som var veldig, veldig, det var da det liksom snudde for oss, tror jeg, det var at de som jobbet med dette ute, med ulik type fagutdanning, de sa at vi må kunne mye mer om arbeidslivet, om hvordan snakke med en arbeidsgiver, hvordan tenker en arbeidsgiver, og hvordan skal vi få kontakt med arbeidsgiverne, for det de som sysselsetter de personene som går på langvarig sosialhjelp. Og så begynte man å få det, og det sliter vi ganske mye med fremdeles å få til, men det begynner å komme. Men det å få dette inn, det som litt rart er at det er gjort mye forskning som viser at arbeid sånn sett er et veldig viktig virkemiddel eller mål innenfor de områdene jeg jobber innenfor. Når man i England for drøy 10 år siden skulle sette i gang en myndighet til å sette i gang en stor undersøkelse, hvordan kan vi få ned våre helseutgifter? Så spurte de 3 fremragende forskere. Og svaret på det var at dere må få bort fokuset på sykdom, og så må dere bruke pengene på å få folk i jobb. Og det helt i tråd med det som ligger innenfor arbeidsinkluderingsforskningen, som mange jobber med her, og det altså i tråd med veldig mange andre utredninger. For hvis man kommer i jobb, så fordamper også en del av helseproblemene. For det så viktig. Så det fant man ut i England. Og det samme har vi fra kunnskapsoppsummeringen fra kunnskapssenteret her i Norge, som har gjort store nøyaktig samme funn. FAFO sier at arbeid, som jeg sa, men det er forsket at gjort kunnskapsoppsummeringen, er det viktigste virkemiddel for å bekjempe fattigdom. Sant? Og det å få dette fra liksom de store ordene og inn i undervisningen og ta i bruk da, etter hvert som det kommer ny kunnskap til, og få det ned i studiene, hvordan skal du få til det? Det min utfordring. Observasjon nummer 3. Og det akkurat det jeg går på da, men nå har dere en særlig satsning på arbeidsinkludering, som vi tror er kanskje den viktigste sånn nyvinningen faglig sett. Det finnes kilovis med internasjonal forskning, men det veldig mye fremdeles å gjøre på dette området her. Hvordan skal dere få koblet på sånn at de som jobber med forskning og de som jobber med utvikling jobber i sammen? Og hvordan skal dere jobbe med dette sammen med oss som kan man si, operativ sektor? Veldig mange, forskningsrådet har, kan man si mye om det, som Kristine sa, og jeg sitter i et styre der også, de har i hvert fall merket seg produksjonskommisjonen, det skal jeg love det. Men vi har satt av ganske mye penger for å utvikle god praksis, altså forskningsbasert god praksis. Hva er det som virker? For alt for mye synsing om hva som virker. Det blir nesten ikke delt ut penger fordi at kvaliteten for lav. Og det kommer altså ikke over minstenivået. Så dette viser, målet er jo å komme opp på høyeste nivå, men forløpig så kommer vi ikke over minimumstandarden, så det holder ikke. Det viser at både når det gjelder de miljøene som søker, men også sektorer som da hjelper, som organisasjoner, er for dårlige til fellesskap å sette opp gode forskningsforslag sammen, og som har god nok vitenskapelig kvalitet. For vitenskapelig kvaliteten, den må vi stresse hele veien. Så vi trenger systematisk samarbeid mellom
høyskole, universitetene og de operative enhetene, og det akkurat samme innenfor helse, primærhelsetjeneste, kommunehelsetjenestebiten, som da skal stå for veldig mye av utfordringene som kommer, skal håndtere mange av utfordringene som kommer nå med gjennom en aldrende befolkning. Så vi trenger samarbeid på det, og der viser talens klare tal at vi for dårlige per i dag. Så der har dere en jobb å gjøre, og vi har en jobb å gjøre, helt åpenbart. Vi har begynt å finansiere opp fellesstillinger. Sester ut det, skal til Lillehammer i morgen og så åpne samarbeid på det. For å liksom ha egne stillinger som jobber med de tingene for å løfte kvaliteten i fellesskap. Men for dere, klarer dere å ta det utmerkte arbeidet og alt den kunnskapen som nå ligger rundt arbeidsinkludering inn i utdanningene her, sånn at vi ser at når studentene triller ut og kommer inn i NAV, forhåpentligvis, de flinkeste av de, så er de fullt satt opp på området. Det hadde vært fint. Og så er det en siste liten observasjon, så er jeg ferdig. Og den er her. Og det er litt sånn, jeg hadde ikke orket å samarbeide med dere sånn fast, tror jeg. Så jeg gjør det sånn del innimellom, jeg. Fordi jeg har ikke tålmodighet til det. Vi har sett det når man skal gjøre endringer, så skal man selvfølgelig kvalitetssikre det. Men det må gå an for en sånn som meg, da, som ikke er innenfor sektoren, og spørre, liksom, må dere gjøre det så grundig at dere må ha kommitter over hele Norge som jobber i 2 år for å bli enige om noe som helst? Ikke sant? Den framstår som noe uhensiktsmessig og langtekkelig, og jeg ikke sikker på at dere på hugget og relevante bestandig når dere har så tunge prosesser. Så litt kraftigere, litt oftere ut på dypt vann, tror jeg vil gi dere både høyere kvalitet og mer relevans hvis dere greier å forsere dette, eller kanskje ta sjansen litt på egen hånd da, av og til. Det er sjelden sett grundigere prosesser enn det er observert her, altså. Det må jeg kunne si. Men det er mulig at vi kan få det til. Jeg håper det. Det var mine utfordringer. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. En liten oppmerksomhet. Ja, da har vi fått noen utfordringer. Det er helt sikkert. Du blir med i debatten etterpå, Sigmar, så det er bra. Neste innleder representerer de som står nærmest studentene, og som faktisk da blir målt og vurdert på om kvaliteten er god nok hver eneste dag. Det er de som underviser og forsker. Og hva mener da de om som faktisk da skal utvikle denne kunnskapen og kandidatene om rammene som de skal gjøre best mulig jobb innenfor? Og dette gleder vi oss til å høre om. Vær så god, førsteamanuensis ved HUA, Kyrre Begnum. Takk skal du ha. Kan dere høre meg? Ja, bekreftende nikk fra salen. Så hvis dere lurer på hvem det de to andre har snakket om som skal bli i verdensklasse, så det altså meg de snakker om. Og jeg sa, var jeg ferdig så fort? Jeg tror jeg skulle ha mer enn ett minutt, da, og jeg skal trykke på det. Det er så digitalt nå, skjønner dere. Det er ikke måte på. Her er jeg. Sånn. Så jeg er altså en foreleser og en forsker som burde vært i verdensklasse og burde ha forstått ting bedre for hva NAV trenger. Og det er bare en av de tingene vi må gjøre. Jeg vet ikke hvor mange av dere som er i min rolle i dag, men jeg lurer litt på hvordan vi blir sett på fra utsida. Jeg tenker vi ser litt sånn ut. Altså her kjører vi litt rundt og rundt i sirkler, fryktelig opptatt av det vi selv driver med, og så forferdelig irritert hvis noen kommer i veien for oss. Selv mener vi at vi er selvfølgelig flinkest gutt i klassen og raskere enn alle andre, og de fleste kjenner oss ikke, bortsett fra den ene som alltid vinner eller noe sånt. Så det er klart at det må være litt sånn, men fra utsiden så er det litt kjedelig. Jeg vet ikke om dere har sett Formel 1 på TV, og hvor fort dere da skifter kanalen igjen etterpå, for det er litt vanskelig å henge med, og du ser ikke detaljene. Men hvordan er det for meg som er midt oppi dette løpet? Det ser jo sånn ut. Jeg prøver å kjøre rundt og rundt i sirkler, men det er så innmari vanskelig å bli raskere og raskere på det jeg må bli, og så kommer de andre i veien for meg hele tiden. Og så må jeg sende en artikkel på ny, og så blir jeg invitert til å bli med på et forskningsprosjekt der, og så prøver jeg å rulle gjennom de forelesningene jeg skal ha, og så videre. Så det er en enorm utfordring midt inne i dette her, det ser helt annerledes ut. Men jeg skjønner at vi blir målt på veldig mange faktorer, det er veldig mye vi skal få til. Jeg skal få flere gjennom studiene.
Jeg skal helst gjøre det uten et auditorium, og kan jeg klare det uten et kontor, så ville det vært greit. Jeg skal digitalisere selvfølgelig, fordi at jeg skal undervise smartere. Og jeg skal selvfølgelig også publisere mer, fordi, la oss ikke glemme, noen må hente EU-pengene tilbake. Jeg skal drive forskningsbasert undervisning, som betyr at jeg skal både hente studentene til min forskning, men jeg skal også ta med min egen forskning til studentene. Jeg skal formidle, gjerne populærvitenskapelig, det er supergreit, men jeg må også tørre å utfordre samfunnet og være litt sånn kritisk, så det kaller jeg upopulærvitenskapelig formidling. Jeg skal engasjere, kanskje blogge og være litt sånn hipp, så skal jeg eksaminere. Nei, det skal jeg ikke gjøre lenger, for nå skal vi formativt vurdere. Så det er helt klart det er veldig mange ting som vi blir bedt om å gjøre kontinuerlig i løpet av et semester. Men det er greit, det er greit. Jeg skjønner at samfunnet er i rask endring, og jeg skjønner at på toppen av det jeg prøver å få til, der jeg manøvrerer min egen lille forskningsbil gjennom det internasjonale Formel 1-løpet, så skjer det ting i Norge som jeg må forholde oss til, og som vi alle må forholde oss til. For eksempel så vil fabrikker de vil si opp folk for å bytte dem ut med roboter i stedet for. Vi vet at 3D-printing og så videre har en enorm effekt på samfunnet. Det har en effekt på medisin, men bare tenk på hvor mye luft vi skipper frem og tilbake fra alle fabrikkene som lager leketøy i Kina. Ikke sant? All den luften inn i all forpakning som da blir sett på lasteskip, som da skal kjøre, som så blir satt på tog, som så blir satt på lastebiler. Snart kan vi like gjerne trykke print i en leketøysforretning og bare hente leken der og da. Selvfølgelig har det noe å si for samfunnet. Og de som vokser opp i dag, de vokser ikke opp sånn som vi vokste opp lenger. Se på dette leserinnlegget her, og vokse opp i dag er noe helt annet enn da jeg vokste opp, og jeg er bare 15. Bare tenk dere hvordan det er å vokse opp i en digital hverdag, hvor du som 6-åring blir bedt til å gå og finne lekser på It's Learning, og It's Learning ser helt lik ut, uansett om du en master- eller PhD-student, som når du en 6-åring. Bare tenk hvordan det er å være barn og vokse opp i dag, og de som vi da senere skal utdanne. Så det er klart det skjer veldig mye, og vi må være forberedt på denne grå bølgen, eller hva det var. Så vi må tenke på at det jeg må stå ansvarlig for senere, det er jo hvis min utdanning, den som jeg liksom leverer og er sammen med studenten for å lage, den må gi en livslang karriere, uansett hvilke sektorer som faller fra, og nye sektorer som kommer til. Så en bachelorkandidat i dag, ikke sant? De skal ha en karriere i 2062. Da skal de fortsatt være løp. Og ingen av oss vet hva som skjer i 2062 engang. Så det er veldig utfordrende. Og jeg får jo inntrykket her at det vi skal lage er liksom denne morgendagens oppfinneren. Så hvordan lager vi det læringsmiljøet? Ikke sant? Den som er nysgjerrig og ønsker å gå nye veier og utfordre oss på alt som er ineffektivt og så videre. Det er en lang måte å si det på. Men slik jeg forstår hva dere vil ha Askeladden. Det er det dere vil ha. Ikke sant? Vi vil ha en ung, i det minste ung i hodet, da. Ikke sant? En ung optimist som ser veier som ingen har sett før, som en bachelorgrad i sekken, målbinder prinsessen og betaler pensjon til halve kongeriket. Det er det vi vil ha. Så hva gjør vi da? Ikke sant? Vi vil ha noen som etter utdannet ferdig studie kommer på jobb, en uke ute i jobb, kikker eksperten over skulderen og sier «Jeg ser hva du driver med. Hvorfor gjør vi det på den måten?» Ikke sant? Noen som tør å utfordre litt. Og er ikke det egentlig noe som resonerer med oss alle? Har ikke vi alle opplevd det at «Jeg tror det vi driver med her kan gjøres på en bedre måte?» Og så har ikke dere tatt opp det på et møte, og så hører dere «Ja, men systemet støtter ikke, skjønner du?» Systemet støtter ikke. Og så tenker jeg, hva slags svar er det? Altså, kan vi bli rik på det? Er det noe, er det godt nok? Burde ikke vi bare tenke, ja, men da finner vi en vei da, folkens. Da er man litt, da tør man litt mer. Og så sier man, ja, men jeg tror jeg kan gjøre det bedre. Jeg tror jeg kan. Vi må jo ha tillit til at vi vet hva bedre ser ut som, ikke sant? Og så tenker jeg, ja, men hvis jeg skal lage sånne Askeladden, er jeg sånn? Hvem av de to er meg? Tror jeg virkelig at jeg bare kan fortsette som jeg alltid fortsetter, men den som jeg uteksaminerer, nei, den skal være sånn entreprenør og greier. Jeg trenger ikke være det. Mine holdninger, de blir ikke smittet over på den som jeg skal uteksaminere. Nei, nei.
Så her må vi utfordre oss litt. Hvordan, hva kan jeg gjøre? Ikke sant? Fordi at den kunnskapen som alle disse ønsker seg, den blir utviklet på gulvet. Dette her sånne som meg, som sammen med administrasjonen kommer på disse nye studiene, har kontakter, prøver å finne hva man trenger å utvikle disse studiene og finne nye måter å undervise på. Vi må kanskje være mer forberedt på at flere trenger etterutdanning, kanskje fordi de kommer fra sektorer som faller fra. Så vi må undervise på en annen måte. Vi må lære studentene å navigere en informasjonsoverflod i stedet for bare å gå til biblioteket. Det kunne jeg gjøre. Jeg kunne gå til biblioteket hvis jeg lurte på noe. TV var dårlig for meg. Nå er TV fullt av kunnskap, ikke sant? Internett er fullt av kunnskap. Vil du lære deg å spille gitar, gå og se på YouTube for å lære deg å spille gitar. Det er masse der ute i dag, ikke sant? Hvordan lærer vi studenten å navigere til den gode løsningen fort? Vi må kanskje finne nye vurderingsformer, og vi må lage disse nye læringsarenaene som gjør at vi kan interagere med studentene på den gode måten. Og nå skjønner jeg, nå vet jeg hva dere tenker, og tenker, å, det Kyrre snakker om der, det er digitalisering. Og det er ikke nok tid for meg til å gå inn i hva alt jeg syns om digitalisering. Men jeg skal fortelle dere to ting. At hvis dere tror at det eneste vi trenger er å bare ta opp alle forelesningene våre på video og bare laste dem opp et sted, og at det skal være like greit som alt det andre, ja, men folkens, da er vi utkonkurrert allerede, for det har blitt gjort. Og det har blitt produsert superbra, ikke sant, i de veldig mange disipliner. Og i ytterste konsekvens, hvis det er like greit som den forelesningen jeg leverer, så trenger vi ytterste konsekvens for eksempel bare to mattelærere i Norge. En på bokmål og en på nynorsk. Og så må ikke vi tro at bare fordi vi har kommet på at dette med digitalisering er kult, at vi på en måte kommer studentene i forkjøpet med å gi dem en eller annen sånn digital læringsopplevelse. De er allerede digitale. De var digitale før de kom til oss. Ikke sant? Vi tror at vi er supermoderne hvis jeg legger ut mine slider på Fronter. Men hva gjør en av studentene? Tar slidene og legger dem på Facebook-gruppa i stedet for. Ikke sant? Og Facebook-gruppa er allerede mye bedre, for den inneholder allerede alle studenter som tidligere har tatt det kurset. Det er en sånn alumni-feature som ikke engang finnes i dagens læringsplattformer, for det er ikke integrert med FS. Dessuten føler jeg litt at agendaen her er veldig uklar, ikke sant? Er det meningen at jeg skal digitalisere for å spare tid for å bli den verdensberømte forskeren? Er det det de vil? Skal jeg effektivisere meg ut av undervisningen? Eller ønsker de at jeg skal effektivisere bare den ene delen av undervisningen, for eksempel med videoopptak og så videre, for så å møte studenten en til en og ha den gode interaksjonen og, gi dem tilrettelagt tilbakemeldinger og så videre? Er det det man vil? Og svaret er sånn, ja takk, begge deler vil vi helst ha. Helst sånn dobbelt opp da. Så hvis du sparer 20 timer på undervisning, så vil jeg at du skal bruke 20 timer på oppfølging og 20 timer på forskning i tillegg. Så her savner jeg tydelige signaler på hva man egentlig ønsker seg fra meg. Ikke sant? Vi må jo tenke oss at det finnes ingen gode insentiver for meg som førsteamanuensis til å fokusere alt jeg driver på og levere den beste undervisningen jeg kan levere. Hvis jeg leverer den beste forskningen jeg kan, og vi har allerede fått påpekt dette med tellekanter, ikke sant? Så har det faktisk en effekt for meg litt lenger ned. Så hvordan kan vi klare dette her? Jeg hører så mange ord fra forvaltningen som jeg ikke skjønner. Endringsledelse, rapportering, strategiutviklingen. For meg virker det litt som om liksom målet, at veien til målet har blitt et mål i seg selv. Om jeg kan si det på den måten. Altså, vi er veldig opptatt av å rapportere om at vi har laget et system. Og jeg driver med IT, ikke sant? Og jeg vet jo det at det var ikke et system vi ville ha. Det var et mål vi ville nå. Ikke sant? Det var det vi ville gjøre. Men nå er vi veldig opptatt av å vise at vi kan ta oss og fylle inn i Excel-ark, og vi har grønne prikker og gule prikker og røde prikker på rapporteringen vår, og så videre. Og at vi følger et system, og er ikke det bra? Jo, men hvordan kvaliteten som da har blitt etterspurt, blir den målt i dette her, ikke sant? Og det jeg ser at de som virkelig ønsker å endre undervisningsopplegget, de som ønsker å ta all den enorme forskningen på hvordan du leverer god undervisning, og setter den i praksis, det er en ildsjel. Ikke sant? Og det er snart en utbrent ildsjel. For det er ikke noe ekstra å hente der. Det er ikke det. Det er ikke noe belønning på veien ned, annet enn en klapp på skulderen og et oppslag i Khrono eller noe sånt. Det er ikke noe matnyttig og bærekraftig for å få oss til å bruke mer tid på det.
Og jeg ganske sikker på at vi vil bruke mer tid. De aller fleste som jobber innenfor min sektor, de rapporterer at vi liker å jobbe sammen med studenter. Vi ønsker å levere den gode undervisningen. Så jeg tenker at la oss glemme alle disse store strategiene som blir utviklet høyt opp. Og sånt. Det er egentlig bare, man må liksom bli enige om at det er liksom bare noe få som skal styre oss, og alle må dra i den retningen. Vi skal levere en god studieopplevelse til studentene, og vi skal være i dialog med samfunnet om vår forskning og utvikling. Nå vil sikkert noen snike inn samfunnsrelevant her, men jeg tar egentlig det for gitt at vi er det. Det skulle bare mangle på en måte. Så la oss bevege oss dit, ikke sant? Og, så det handler om mer enn meg. Jeg kan godt være sånn egosentrisk og føle at jeg kjører bilen og alt handler om meg, men det er klart at uten en administrasjon som støtter opp om det, som også blir belønnet for å dra i den samme retningen. Det er i hvert fall ingen belønning for noen som jobber i administrasjonen, om det hjelper meg med å lage et nytt undervisningsopplegg, eller antall tellekanter, eller en god publisering. Ikke sant? Hvis vi blir målt på hver vår greie, hvordan skal vi klare å dra i samme retning? Så jeg lanserte EdOps i en konferanse om digitalisering, som jeg skamløst har stjelt fra IT-industrien, som står for Education Operations, som La oss bare tenke litt på nytt på hvordan vi driver, altså hvordan opererer vi høyere utdanning i dag, hvordan blir det drevet fremover. Uten siloer, uten ditt ansvar, mitt ansvar, men alle nå bare drar i samme retning. Så her er det to elementer som skal inn da, for å kunne være EdOps. EdOps betyr nummer én at vi skal eie ambisjonen om hva moderne og digitalisert, jeg måtte putte inn digitalisert her, for det var en digitaliseringskonferanse, hva moderne og digitalisert høyere utdanning skal være. Så det må føles på gulvet, folkens. På gulvet så må det føles at ja, men dette eier jeg. Det å lage dette her, det er liksom min jobb. Eller vår jobb da, ikke sant? Sammen med administrasjonen. Det er ikke noe bare sånn, det er ditt ansvar, og så videre. Så snakkes vi på en konferanse. Men det alene, det gir deg bare en ildsjel. Du må ha mer enn det, ikke sant? Du må også være i en organisasjon som er villig til å ha en kultur og gjennomføringsevne, som da gir kortest vei fra idé til virkelighet. Og dette har hentet fra de IT-bedrifter som Google og Facebook og Netflix og så videre, som alle har snudd opp ned på hvordan de forvalter ting, ikke sant? En fra Google fortalte meg at det som er kult med å jobbe på Google er at du kan ikke google de problemene vi har. Det er bare vi har de problemene. Så vi må sammen være flinke til å bare finne ut av det. Og jeg føler at vi er en litt sånn lik utfordring. Vi også, er vi ikke det? Vi også må endre oss og finne ut av ting. Så da må vi enes litt om hvilken retning vi skal dra i. Så jeg tenker, la oss vise at vi kan være den askeladden. Det må liksom begynne et sted. Så hvis ikke vi klarer å fornye oss, hvordan skal vi forvente at de vi utdanner skal fornye samfunnet? Trinn 1. Vi må eie ambisjonen. Så jeg har en liten oppgave til alle. Kanskje talerne senere og debatten hvis de virkelig vil. Fra nå av så må vi si vi, i stedet for vi. Så vi høyere utdanning. Så la oss være tydelige på det. Og hvis noen bare sier vi, så kan du gjerne ta dem på det. Mener du vi, eller mener du vi? Og det andre er oss. Det må vi også ha med. Så oss sammen, eller bare oss. Snakker du om deg selv og din stamme med ditt stammespråk, eller snakker du om oss sammen nå? For det er litt viktig å vite om noen på en måte føler at de har forstått at vi alle drar i samme retning og ønsker tilrettelegge for det. Så da må jeg omformulere. La oss vise at vi kan være askeladden. Det er klart det må jo begynne et sted. Trinn 2, kortest vei fra idé til virkelighet. Dessverre ser jeg nå at tiden min er brukt opp, men, så det er ansvar for egenlæring. Men dere er jo på kunnskapskonferansen, så det er et godt sted å starte, så da sier jeg takk for meg. Tusen takk, Kyrre, for et inspirerende innlegg. Måtte ildsjela di aldri brenne ut, Kyrre, det tror jeg vi kan si. Kjempebra. This next introduction will be given in English, because my Dutch is not of high quality, I'm afraid. Guesting us here today is Hans Vossenstein. He's a director and senior research associate at Center for Higher Education Policy Studies at University of Twente, that's in the Netherlands. And we are lucky to have him here today to share some of his knowledge
about systems, structure, and leadership that promotes culture for learning and quality in higher education. And there will be a short opening to ask him questions after his talk, so make notes. Okay, thank you very much for inviting me at an inspiring event, particularly Kiers was doing very, let's say, innovative type of teaching. So actually, and now I'm here, probably invited, because to teach you how you can get to this Formula One drivers. So how can you get in the top there? Or maybe about something else, or maybe about what I will be talking about is how can we have these type of inspiring people also spill over to many others in order to enhance teaching and learning in general. So I think my presentation will particularly be on how we can integrate a lot of things that are happening very well in higher education systems, institutions, programs, etc., but particularly how they can be filled or formed into a structure where students, teachers, researchers, etc., learn from each other. So I have been introduced, so I can skip this one. I will tell from a bit of a basic type of story very briefly on what it actually is all about, although you have been introducing that already on a more playful manner. Then I will tell about a few projects which are going on at the moment in my research institute together with others, particularly in the area of developing quality cultures, the next step in quality management or quality assurance or whatever we want to call it. One is also for NOCUT, and unfortunately I can't share the real results of the projects because they are ongoing, but anyhow what I will be saying is really inspired about all the thinking behind it. So I just, you could have read the outline. I think what is important is what comes after. So first of all, just what it is all about. And I take, let's say, a public value management type of approach where we actually look at what are the strategic goals of higher education, of governments, of institutions, maybe of students and other stakeholders. So what are, what is it all good for? And one of the things is creating an intense, innovative knowledge economy. That is what we try to do in Europe, that is rhetorics, etc. But okay, so that's not really unimportant, I assume, but therefore you need to have all kinds of structures, regulations, policies, but also the involvement of stakeholders. You need them in order to bring about that public value, but also you need all kinds of resources for that. So that is the big picture, and how do you bring all these type of things together so that in the end, in the classroom, you will get all the effects that actually the students learn what they are supposed to learn, or that they learn at an advanced level. And as we always want to earn more, so our salaries are growing, we also want to continuously improve our teaching and learning practices, our research, etc. So that is actually also a very natural way of thinking about the whole developments in quality assurance, etc. So one of the big issues which is now also being put on the agenda of many by many international organizations like the EU, the Ministry of Education in the EU, DG EAC, OECD, Council of Europe, etc. So okay, higher education is relevant for society, but what is relevance? That's a container type of concept in which everything can go, but Council of Europe said, well, it is particularly about, if you look at teaching, it is personal development, and how can this personal development lead to sustainable employment, so also lifelong learning, etc., but that we also have a sustainable workforce, which we have been hearing talking about before, but also active citizenship, so that people also really participate in society and become democratic citizens, but sharpening all the parts of our society and our well-being. Because instead of a struggle for survival, we now have societies where we particularly want to promote well-being. And then also for a sustainable knowledge base, and that is more related to the research function, and I will particularly go on issues on the teaching function.
But we also have to deal with an increasingly diverse target group of students coming from all kinds of backgrounds, from all kinds of other countries, and they are in our system, and somehow we have to cater for them. Yeah? And they have also all kinds of needs and interests and also capacities. Yeah? So they can handle certain types of management or of information and not others, or they can do it in one way or the other, and what is good teaching and learning structures for some students may not be so good for others. Yeah, so at my university now we are developing a complete new bachelor programs in which students in every course they do, they have to do a project. And some of the students dislike it, while other students really like it. So that means that some, if you have such a model, you don't cater for all the students. And you have to be very clear and transparent about it. So then the question is, how can we continuously increase quality of teaching and learning within our institutions? And that is the heart of what I will be talking about. And we have been working on this already for quite some time. So we have been implementing all kinds of structures to replace the old-fashioned thinking that actually the professors have the knowledge and they do it in their way. As long as they have professional autonomy, then the students will learn in a proper way and then all will be fine. We no longer believe that completely. So then we come up with all kinds of accountability models like inspectorates, quality assurance mechanisms or management systems. First, they were based on self-evaluations, then gradually we made accreditation of it. Then you just have to jump over a certain bar, and how high is the bar? Yeah, but if everybody jumps over, then it is probably okay. So gradually these type of things go, and then we have of course the program accreditations which look at the quality of the programs itself, but now we also move in quite a number of countries to system accreditation where we say, well, we believe that the quality of the programs is good, but how do you manage it? Or actually we want to not to check your quality, but we want to check how you check your quality. So, which is actually a different way of looking at it, and that is also particularly trying to achieve that the institutions themselves start to gradually more care for quality and continuously being active in developing that. So, and that is now the transition where we are towards a model of building a quality culture. So I already told you we are now busy in two studies, two international comparative studies, particularly looking at a couple of best practices or developments on in the area of stimulating excellence or in teaching and learning. So one project is a four-year project for a German ministry, where we particularly look at how the centers for excellence in teaching and learning, which have been established in a number of countries also here, how they actually function. So do they support the understanding of quality and excellence within the institution? Do they support that development of that we know what actually quality is? And do they also influence the organizational development? So do they help the institution to build structures that better enhance teaching and learning? And how does it also change the orientation towards teaching and learning? Does teaching and learning become more important than research? Or does it close the gap a little bit within traditional universities? So we do a number of case studies, and here I also mentioned the Norwegian ones. I didn't mention them for the other countries, but in Germany, England, and the Netherlands, we also have a few case studies. And then we are going to look what is coming out. Unfortunately, the results are not open yet. They are going in this summer being discussed with the ministry in Germany. But we did a lot of work before that, and I will share that with you. And a similar type of thing goes for the quality enhancement type of project we do for NoGood at the moment. And we do that with a Flemish organization together. And also there it is about what are the factors that affect quality cultures. So what is it that it makes it really happen? And what are the perceptions and experiences with these type of centers, and about if institutions that work really
strong in these areas, what does it do to the minds of the people who have to work in a university where they are suddenly a center for excellence in teaching and learning? And what do they want from them, and how do they perceive that? So, and what lessons can be learned? So there's 5 case studies, also European again, they are mentioned here. Again, the results are not there yet, but later this year, if all goes well, then they will be shared, and I guess also with the wider audience. So that is what we know about it. Okay, so if we look at the culture of teaching and learning, now I make on this slide a bit of a comparison between 2 academic cultures, one of the researcher and one of the teacher. It is a bit of a traditional vision of it. If you look at it, then there is a number of things which you can see traditionally that is different between if you do research and if you do teaching. Research often more in teams, teaching often you do your class and that's it. Yeah? And you are a standalone type of person. So I won't go through all the issues with you, but for instance, what is also very important is that in science there seems to be a method and a continuous way of working towards improvement. In teaching, you do your classes and maybe you are evaluated or so by the students, but there is not so much checking on whether you really improve the next year. And if some teachers do or some lecturers do, then the students afterwards should be very lucky. And often within research, we share all kinds of outcomes and experiences and feedback and try to improve the theories, etc. But in teaching, we often share our own experience with ourselves. And then I see whether I can improve myself. But the critical reflection of your colleagues who are sitting next to you in your classes, well, that is what we find a real infringement of our professional autonomy. It is really threatening to have those type of things going on. We are often not professionalized to become better. So actually, if we want to work towards a quality culture, then we may want to have a bit of a shift. And that means that we want maybe to be inspired by the innate development towards betterment. Maybe also want to have that if we look at processes in teaching and learning. So that means that we have to go from teaching from a more private-oriented type of business to shared. It is colleagues who do it together. Yeah? Not only we do together a program, but often you make a program, and then people get assigned a course, and if you're lucky, they talk to each other. Like, what are you teaching, and don't I duplicate what the others did? But there is some kind of a program manager who probably has an overview of all the building blocks, and for the rest then, I as an academic go fill my own class with the things I think that fit in best. Without the good communication with my colleagues on whether that actually is the way they work as well. So I often, also in my own university, if I use particular teaching methods, etc., then I do not fully know whether that builds on that of the others. So is that a next level, if you have all these educational levels at which we are teaching? So how do we discern that a year 1 course is slightly easier to do than a year 2 course in a bachelor program? Which colleagues discuss those type of things with each other? Well, sometimes it happens, but so this is maybe what we want to do. So a definition of a quality culture. So now we come to the heart of the issue of a quality culture is a culture that tries to enhance permanent improvement. And that is that we go from control to that we care for it, that we really think, okay, it is also really important. We are not just being checked and we check the boxes, but we really have to do something. So it has to be much more about your autonomy, but use it on the basis of experience and try to improve it then with others. But we have to balance, of course, also between a couple of sets of values. That's on the one hand a bit managerial, where you focus on the innovation and the strategy and things of the program, and then also
Yeah, but also the academic values, where we have end traditions, but also individualized specialization. So how do you bring specialized courses in the overall strategy and learning outcomes, etc., of a program? And then it is particularly also about sharing values and commit to quality, that your people really have to feel responsible that what I do matters to what students get as a service. Yeah, so I'm not sitting here for my salary, to put it bluntly, but I'm sitting here to help students develop. Yeah, so how can we get that commitment? Okay, so you can put that in a framework with all kinds of elements, but what is important, if we want to stimulate a quality culture, then it is about formal structures. So the organization, the university, but maybe also the ministry with setting frameworks can help to organize these type of processes. Yeah, so it needs to be something like strategic organizational structures that help the organization. But it is also about collective organization of a number of people who have to have trust and share their experiences, but also all the individuals. So it is bringing together all these type of dimensions. And that often has to go with leadership. Leadership that is communicating and not dictating or sitting far away, but it is particularly also by engaging the people. So this is another way of looking at it. I think I skip it. You can later read it, because I don't want to mess you with too many of these complex figures. But what is interesting, I will now come what is in literature, and in literature already written from all kinds of good examples. So I can already promise to you there's not one university who has the ultimate quality culture. And I think what we see in these type of studies is that you see all kinds of interesting elements in various higher education institutions, or in various programs, or in facilitating organizations, if they, for instance, offer a qualification to which teaching staff can go, etc. So all those type of things together. So, and I try to split them up in a couple of elements. And first is organizational structures enhancing. So that is, there should be a bit of support from institutional leadership by developing actually a strategy for quality improvement. So nowadays, we have moved into the era where universities have a strategic plan at all. And then gradually we start also developing strategic internationalization plan or things. But for quality enhancement, there is not yet everywhere a strategic plan. For how are we going to do that? What is our vision as an institution for these type of issues? So I was preparing my university a few years ago for the institutional audit. And then suddenly we had to come with a strategic vision on quality. And then we're pulling our hairs out. Now you see what happened. And and in order to bring all those type of things together. So how do we have an overall vision for the university on how we think about quality and how we think that students learn in a quality in a good quality environment? So that requires clear policies, procedures, systems, responsibilities. So that is very organizational type of things, but it needs to be clear who is responsible for what. And that is often not so self-evident. So what are the roles of a program director? And when can he knock a professor on his head when the professor is not performing well? So these type of things. Well, okay, We need to have a quality management system. Oh, there we go again. Ticking boxes and whatever. Yeah, but anyhow, we need to know a bit of what is going on. So we should have some data, a bit objective if possible, to see what is going on, to see how is our organization or a program, etc., doing. And then we can start a discussion on what to do about it and how to bring it further. And therefore you need, of course, resources like staff, etc., but also a transparent interactive communication approach where you have, let's say, a shared
vision on what is going to happen. And that needs that you also have to involve officially students in the discussion. Eh? If you want to develop a quality vision and strategy, well, maybe it's also very good to have students on the board who is writing such a paper. Yeah, so, but also teachers, maybe also administrative staff, because a lot of education and improving the education is also with all the logistics behind it. What you see happening is that in student evaluations on courses, there's often very low grades in the areas of logistics. Yeah, so the schedule was not ready in time. Continuously moving in the schedule for time or locations, etc., where the classes are being held, groups of students standing in front of a class where it isn't being given, these type of things. Well, it happens quite a lot, and that really reduces the student satisfaction surveys. But having these type of things, so the logistics, that you have that good on order, that is really important. But also, thus embed evolving student demands. Say you were really indicating on those type of things. There's all kinds of elements and views of students going on. Yeah, so of course, I have difficulties in integrating these modern technologies in my presentations and things like that. But I see that you, for instance, but also my kids, they think in pictures and small movies, etc. So actually, yeah, we should develop that, but we should also be trained in that. Yeah, so that needs to be organized. And that comes to that we have to have instruments that also stimulate it. Okay. So, and leadership, as I said before, is also one important element in that. So they should be supportive. So they should have this clear vision and help develop it and also vibrate it. So that's not like, well, that was the previous rector who invented this, but actually, let's do something else now. And also careful timing of activities. I see that it is very easy from the top to overburden your organization. So by, well, now we have implemented a new model for the bachelor teaching or whatever, let's now start working on, after 1 year starting to implement, now work on internationalization again. And then, oh, we are also... Yeah, so you have to time it very well, and you have to also say why you do things. Particularly also leadership to create partnerships for and stimulate people management. One of the great things of the new educational model in my own university is that we built very, very rigid big blocks of education, 15 EC, horrible for international exchange. But what we do is we put groups of teachers together who work with 4, 5, sometimes 8 or 10 people together on making this module. And then they start to discuss about what actually is the meaning of this program and how shall we combine all kinds of elements. So making this type of teams, and it is not always very effective, but I see also that we learn a lot from each other. By talking to my colleagues, I think I made quite a number of steps myself also in how I did a couple of things. So that also requires a bit of a process-oriented rather than only looking at the output, so only looking, well, if I give you a couple of staff, then you can organize it. So, but also more like the process and try to stimulate those type of process. So that needs all kinds of events that need to be organized, and somebody needs to say, well, we need to have regular meetings on sharing good practices or things like that. It can be very simple, can happen at lunches and things. But, and blended leadership, sometimes you need to take decisions, so top-down remains necessary, bottom-up is also necessary, to be inspired and that everybody is involved, but you can't have one of the two, it needs to go two ways, but that is difficult. That means that your leaders should be these creatures who can do everything. So that is not always easy. Okay, now we come to instruments you can implement. And first, external or national level type of instruments. So that means that governments, ministries, can just stimulate the institutions to work into these directions. Yeah, and often they do that with money or with frameworks
or with seed money for establishing these centers for excellence in teaching and learning, and then say what requirements you put to that. But you can also put a special feature for in your accreditation mechanism or so, like if you have developed a quality culture, then you can get an extra stamp on your accreditation. I didn't see that one yet. I did see them for internationalization or for small scale teaching, etc. But these type of things can be interesting. Okay, but then of course there's also a lot of things you can do as an organization yourself. That is, for instance, develop these centers for excellence in teaching and learning, but also integrate them. So it is not just a self-standing part of the organization which do their things and then develop their own objectives, etc., but they should be integrated in the work of the teachers. So actually they should be the stimulator of maybe all these monthly meetings or so you have to use them, and people have to know that they can knock on the door. And that is not an easy process. We have one in my university, and I now, and they say, oh, we really want to help people to develop their courses. And the only thing I get is tables, which I have to fill with what are the official learning objectives. And these are, so I fill all kinds of tables. But then they say, yeah, but if I want to have an alternative way of testing, then what do I do? And then it remained a bit silent. Now I start getting an answer, but that requires pulling from my side. So those type of things, they have to grow as well. Communication structures to stimulate staff to debate or teachers to debate. I said, well, one is this teaching teams rather than individuals who teach a course. Teaching awards can help. There's all kinds of examples of national awards being given in England, but also in the institutions and these type of things you can do. So actually that sometimes people who do very well, that they are recognized so that other people see, hey, that person probably does well and I want to improve something, so I would like to go to that person. So it's not about that he or she gets 500 euros or so. That's not the most interesting thing. The most interesting thing is that it is being recognized that some people do real good things. Okay, and then training for quality. Professionalize your staff. Yeah? In the Netherlands, now that has become more or less obligatory and a part of performance agreements done by the ministry. So, and then gradually the institution became really nervous about it. And then they had a course, and then people were very disappointed with the course. And then we started to upgrade that. So, good. I come to the last bits, but that is more individual type of factors. That is, how can we motivate people to actually work towards a quality culture? So then you come to the peoples as well. And of course, for people, values and beliefs and perceptions are very important. So me as a teacher, the understanding of what I want to do. Do I just earn a bit of money within the university, or do I try to learn students to collaborate or to advance in a particular subject field? And how do I feel that my values of what I think is good teaching actually matches with what is in the program or within the institution? If my university thinks they are an entrepreneurial university and they really want to have entrepreneurship in the program, then how do we do that? And do I share that? And am I willing to do so? And also, there needs to be a lot of trust between the teaching staff, etc., so that we rely on, I do my part, you do your part, and you do it well. And I don't have to check you if we collaborate in teams. We talk afterwards, of course. Okay. Perceptions of goal congruency that also relates to, do I have time as an individual person to actually develop my work? To make it better, do I have time, or do I already run to the next course rather than reflecting on the one I had just given?
And what is the status of teaching compared to research? So you can also see, is that, for instance, integrated in also tenure track systems? Is it regarded important or not? Or is it also put on the list when you have, I don't know whether you have that, but annual appraisal talks. If I talk to my staff annually to evaluate how they performed, what went well, what went less well, and what their ambitions are, etc. Well, until a couple of years ago, teaching was not on the agenda. Not so much. And nowadays, teaching becomes on the agenda, and they actually ask, like, oh, can you please upload the survey results of the students of your course? And they go, ooh. And they say, well, it's not for me to evaluate you, but I can see that actually it has been evaluated, and I can see whether it is extremely good, or maybe extremely bad, or that it is quite good, and then we can talk about it. So, I think I leave it there, and then I have a few lessons from the literature and from all kinds of examples which we have looked at. So look at a clear educational vision based on dialogue. Improve the orientation towards a more collective type of good. Teaching and learning, we do it collectively, not individually. Leadership at program level. So actually that at a program we have people who can really make decisions or have or are in charge, and then they have a vision for their program as well. The support structures I've been talking about, but also in terms of HR policies. That is about who do we recruit and select, and how do we professionalize them, and do we do that at the beginning only or also later on? I recently had my English proficiency test because I started to teach at my university. So then somebody comes in and later evaluates you and have a talk on things which I do okay and things that I do very good and things that can be improved, etc. Well, actually, I find it very helpful. So it is not so threatening. And having a strong student involvement, and what is also important, look around what does the labor market want, what developments are there, also in terms of the skills, etc., being required from students and staff. Okay, thank you for your attention, and maybe room for questions. Thank you very much. Thank you very much. Any questions? Any questions? Thanks very much for an interesting talk. Ik ga ook niet in het Nederlands proberen praten dan. Kan wel. Gaat goed. I wondered when I think about my teaching staff, what do you think is the most important skill development offering I should give them? What is the one thing that the average university teacher needs to acquire as a skill to be a teacher of higher quality? Mm-hmm. Well, I think it's always a multiple skill set. I think one important set is keeping up to date with the new teaching methods, which inspire students. But also thinking in the structures of a course in terms of learning to structure it in terms of learning outcomes, how do I test those learning outcomes? Yeah? And in that, discussing those type of things with a couple of colleagues. Because I think that is the most important thing. Yeah? So if you, for instance, look at the University of Lund, where they have this this scholarship type of approach where people can actually get an award, a private benefit, but also for their group, but only if they really in close collaboration with colleagues work to improve their course but also publish about it. So that's also in the, so I think those type of elements are very very important in Does that help? Yes. Okay. Any others? Yeah, we have a question over there. Thank you. I work in the administration and I'm very happy to see you focus a lot on culture. And I believe that we need to
to have this trust that you also talked about, and I'm assuming you including the administration in this work. Do you have any good examples or ideas for how we can get this trust established? Because I think, personally, I think that's one of our major challenges in getting things flowing. Mm-hmm. Okay, so I think that if you build courses, but also if you teach in a semester or whatever, then I think it would be very natural if the lecturers are in collaboration with the administrators. So I last quarter I was teaching, or I was coordinating a module, so the bigger thing, and then I was a lot in contact with the coordinator of the program of how to solve all kinds of day-to-day issues. And then I saw that person actually meaning really a lot to me, and also teaching me how to use the online platform in a better way. I knew the basics, but there were many more things to do. So those so you have to work on it together. So I'm not just teaching my classes and that's it. Yeah, so that doesn't mean that I need to be completely responsible for all the administration, but I need to do it collectively. And I need to know where they are. So it is a collaboration of many people. But the logistics need to be really well in place, because there are so many things that can go wrong, and that is particularly what annoys the students. So I think most teachers are very well in their domain in even in transmitting the message. But we can do it often a bit better, but particularly in how to embed it, in getting the grades in time, and these type of things. And if my administrator is telling Hans, you didn't submit the grades yet, and it's already 2 weeks after the exam took place, so they need to be in now. So that I don't see that person like, oh, that's annoying, now I'm going to wait another week. But that it is, or maybe just before that happens, already a pre-warning, these type of things. So, yeah, but indeed, you do it collectively. Thank you very much. I think we have to take a break there. Yeah. Nå blir det en pause. Det på programmet stod at vi skulle ha pause til to, men vi utvider den I hvert fall til fem over to, så vi får lufta skikkelig ut her og strekt på beina. Mm.
skal vi begynne å finne plassene våre igjen. Jeg tror vi fortsetter. Vi har mer på programmet. Neste innleder har sin ekspertise innenfor komparative studier av kunnskapsorganisasjoner og endring I høyere utdanning. Hun skal gi sitt perspektiv nå på hva som kreves av de som skal lede utdanningsinstitusjonene inn I fremtiden, og hun professor og forsker ved NIFU. Agnete Wabbe, vær så god. Det var veldig vanskelig for meg. Nå han på? Ja. Hei, hei. Takk for at jeg ble invitert til å snakke her I dag. Jeg må jo bare presisere at dette temaet var jo oppgitt tema. Hva kreves av de som skal lede utdanningsinstitusjonene inn I fremtiden? Men, og jeg sier fremtiden, men det går greit. Men det klart at vi jo opptatt av ledelse, men ikke primært ledelse som en generisk aktivitet, men mer som en noe som utspiller seg I ulike kontekster I høyere utdanning, og det liksom litt den vrien som jeg da vil ta i en presentasjon om dette. Og det helt klart at der jo veldig, for det første, veldig høye ambisjoner I Norge nå når det gjelder å få opp kvaliteten I høyere utdanning. Det mangler jo sidestykke, og ikke minst sånn som det ble fremmet av den nåværende ministeren. For det til tidligere så har det jo vært andre dimensjoner ved kvalitet som har vært mer vektlagt, altså det relevansen og det effektive og så videre, men nå det akademisk eksellens, og det hørte vi jo også på lederen av produktivitetskommisjonen eller medlemmer der, at det var en veldig sånn legitimt rom nå, en sånn legitimitet rundt det å snakke om akademisk eksellens som ikke har vært I Norge før. Det har vært noe som har vært litt mer under radaren, men selv om det alltid har eksistert. Veldig høye ambisjoner og veldig stor vekt på at ledelse det som skal til for å innfri målene om kvalitet. Og det helt utrolig å lese litteraturen som produseres nå til dags, strategiske dokumenter og sånn. Og selv Ottesen, som jo liksom mer enn tradisjonelle akademiker, altså rektor på Universitetet I Oslo, selv han står jo inne for et dokument hvor det sier vi skal ha mer og bedre ledelse. Hva nå det? Men mer og bedre ledelse, det liksom et virkemiddel for å nå disse målene. Og vi ser jo på alle nivåer nå, så legges det vekt på å utvikle ledelse. Altså profesjonalisering av ledelse, innføring av ansatte ledere, formalisering av lederroller som før hadde et uformelt preg, sånn som forskningslederrollen og utdanningslederrollen jo under formalisering nå, og så videre. Så det jo, altså vi har dekanskoler og rektorskoler og alt det her. Så stor vekt på ledelse, og det jo noe som jeg bare liksom poengterer her, for det klart at du får jo et problem når du skal innføre en sterk lederrolle I et system som har sterke kollegiale tradisjoner. Og selv om jeg veldig klar over at det forskjell på universiteter og høyskoler, forskjell på disiplinbaserte utdanninger og profesjonsutdanninger, men likevel, dette medfører jo en viss friksjon. Så var det I fremtiden, eller fremtiden. Det klart at liksom, internasjonalt så det veldig turbulente tider I høyere utdanning, og I de land som det naturlig for oss å sammenligne oss med. Og mye tøffere økonomiske vilkår, mye sterkere krav til resultater. Det tøffe kamper på toppnivå, rektorer kastes og den type ting. En helt annen virkelighet enn vi har I vår boble, selv om vi synes at det fryktelig tøft I Norge akkurat nå, med stigende ledige I deler av landet og sånt. Så det jo liksom veldig på en måte uskyldig hvordan vi har det her, da, I sammenligning med andre land når det gjelder ledelse av universitetet. Men alle vi enige om at vi vet veldig lite om hva fremtiden vil bringe, og hva type kompetanser som trengs. Det veldig usikkert hva vi skal satse på I fremtiden, og I Norge så har vi ideer om at vi skal utvikle en innovasjonsbasert økonomi. Den skal på en måte redde oss fra denne her overgangen fra råvarebasert økonomi til en annen type økonomi I alle fall. En type ny kapitalisme.
Og så vi enige om at alle land i verden bør samarbeide om det som vi kaller for global challenges, de store samfunnsutfordringene knyttet til helse, miljø, krig, konflikt og så videre. Og det jo noe som vi allerede ser i studie, kvalitetsarbeid, studielederarbeid, at, liksom, at det kommer opp på dagsorden når du skal designe nye studieprogram og utvikle nye læringsformer. For eksempel sånn som ting som tverrprofesjonell samarbeidslæring i sykehjemmet, det høres jo kanskje litt voldsomt ut, men det har rett og slett å gjøre med at nå skal helseprofesjonene samarbeide mye tettere innenfor rammen av de ideene som samhandlingsreformen bygger på, for eksempel. Bare som ett eksempel. Vi kommer vel kanskje til å få mer ledighet blant høyere utdannede kandidater i Norge enn det vi har hatt. Og det vil sette oss over for en mer realistisk dagsorden, og det, som også vil legge press på institusjonen i forhold til å levere resultater og i forhold til å si at ja, men vi har roller, vi har lederroller, vi har ledere som tar ansvar, og vi ser ikke lett på dette her. Så dette med ledelse blir sannsynligvis mer viktig og mer formalisert enn det det har vært. Ser du dette med... skal vi se. Altså den konteksten, altså jeg fikk lagt ut et notat og dere har fått utdelt, og det notatet handler ikke så mye om det som jeg skal snakke om nå. Det handler mer om et sånt bakteppe for det å lede ved et universitet i Norge. Hvis universiteter og høyskoler forventes å være strategiske aktører som skal operere som entreprenører i et marked og være veldig omstillingsdyktige og sånt, samtidig så har vi veldig sterke statlige føringer og andre strukturelle føringer, så legger mye bånd på dette arbeidet. Og vi kunne jo merke at produktivitetskommisjonen medlem er veldig frustrert over hvor sakte alt går, liksom, og hvor mye vi må få nytt lederskap og ny organisasjon og få ting litt kjærpere. Ja, det var du og det, ja, som var litt utålmodig her. Derfor så kom det notatet ut, det ligger der som et sånt bakteppe, og også en slags måte å si at det, uendelige diskusjoner om valgt og ansatt rektor er gjerne litt sånn det fokus også i forhold til hva som virkelig står på spill her. Det er gjerne ikke det som er den viktigste diskusjonen. Og sånn er det jo veldig ofte med samfunnsforandringer, at det som er viktigst, det snakker vi ikke om. Men når du skal lede utdanning, så leder du utdanning innenfor et veldig... sammensatte kvalitetsbegrep. Kvalitet er, som jeg har vært inne på, mange forskjellige ting. Du har kvalitet som relevans, kvalitet som effektivitet, kvalitet og demokratiske mål, kvalitet som akademisk eksellens. Og jeg sa at dette med kvalitet som relevans og effektivitet har vært viktige dominerende mål i norsk høyere utdanning, men historisk sett så har også dette med kvalitet som et demokratisk mål vært veldig viktig i Norge. Og vi har jo fått en høyt utdannet befolkning, og vi har alltid hatt god avkastning i arbeidsmarkedet. Noen vil gjerne mene at dette er en av nøkkelene til en vellykket velferdsstatlig samfunnsmodell, som andre land bør kunne lære av. Herav også en forklaring på at vi har en del mer samfunnsvitenskapelige fag, for eksempel, og billige fag. Vi har jo blåst økonomutdanningen veldig opp de siste årene, igjen, etter å ha hatt bølger på den tidligere. Men altså, det liksom har sin forklaring i at vi har et statlig system, mer offentlige ressurser enn i Nederland. Ikke så stor avhengighet av private ressurser som i Nederland. Men det betyr også at denne organismen høyere utdanning, den speiler også en samfunnsmodell. Og det er også et kvalitetsaspekt ved vår modell. Og jeg tenker hvis Meyer hadde fått gjennom det som hun mente, det er synd at ikke hun er der nå når jeg står og mener, men jeg hadde jo tenkt å kunne diskutere det med henne. Men hvis Meyer hadde fått gjennom det som hun mener, så hadde vi jo hatt en mye lavere andel høyt utdannet befolkning i populasjonen. Og så kan du si, at okay, ja, vi trenger jo mer norske snekkere og sånn, så hvorfor ikke? Men dette er en valg av samfunnsmodell, og den demokratiske modellen har vært veldig viktig i Norge. Vi har et veldig egalitært system i sammenligning også med andre nordiske land. Men det preger jo også hvordan disse systemene lar seg styre.
så det jo også det at disse ulike kvalitetsdimensjonene de reflekterer jo også interessene til ulike grupper av interessenter. Interessenter som får stadig mer innflytelse på organisering og innhold i høyere utdanning. Er det faktisk sånn i dag at til og med foreldre engasjerer seg i høyere utdanning og ringer rundt og alt det der? Altså, det, ungdomstiden strekker seg, og det er helt utrolig, altså. Men sånn er det over hele linjen dette her, og nå har jeg tatt stikkprøver og fått det bekreftet flere steder. Sånn at det har jo klart sånn rent sosiologisk å gjøre med at ungdomstiden strekker seg og alt det der, men likevel, det er jo også, og så har det også, og det snakkes mye om at vi har en mer heterogen studentmasse på grunn av at vi har fått en høyere andel studenter. Men faktum er også at mange flere studenter i dag har foreldre som er andre- og tredjegenerasjons akademikere. Og så har vi et helt annet trykk på hva de skal ha ut av høyere utdanning. Og helt andre typer ressurser og nettverk i forhold til det. Og sånn at liksom, vi beveger oss også litt mot Frankrike, sant? Der du skal inngå en del aktiviteter, der du skal forberede deg til høyere utdanning og videregående skole og så videre, blir for forskningslinjer og sånne ting. Min sønn skal begynne på Blindern gymnas. Det ligger liksom i det gamle Sogn videregående, men ta-da, sant? De har liksom tatt navnet og bruker det for det det er verdt, sant? For det ligger litt i nærheten av Blindern, og de skal ha litt kontakt. Men ja, så det, eller Blindern videregående, ja, så det, og det neste gjelder dette med at utdanningsledelse skal utspille seg i en hybrid styringsstruktur, og det betyr at universiteter og høyskoler, de har mange ulike mål de skal innfri. De skal fungere som forvaltningsorgan, og følge opp, ikke minst i utdanningssammenheng, følge opp en masse lovverk, foreskrifter og rapporteringsordninger til sentrale myndigheter og andre. Altså bare tenk på utdanningsledelse handler veldig mye om at mye skal administreres og gjøres riktig i forhold til loven. Vi har et omfattende lovverk i Norge som regulerer, på en måte, som regulerer studieprogram og eksamensavvikling og sånt. Bare tenk på alt dette, alt som genereres bare av at du har klagerett og kan ta eksamen flere ganger. Det er jo en grunn til at mange land har skippet sånne ordninger. Nå skal ikke jeg gjøre meg til talskvinne for at du ikke skal ha klagerett og sånn, men ikke det jeg mente, men det er jo veldig, det genererer masse aktivitet. Og så er det jo arbeidsplasser med flere grupper av ansatte som skal ha representasjon, og i tillegg til forskningen så skal det også være en masse samfunnsbidrag som skal innfri. Så jeg tenker på Høgskolen Oslo Akershus med sine profesjonsutdanninger, så er dette samspillet med praksisfeltet jo kjempeviktig. Så er det også da fagstyret. Så det er kunnskapsinstitusjoner, forskning og høyere utdanning som skal gi fagstyret en fremtredende plass. Og dette fagstyret, nå blir det sagt, Forschenstein, du sa, you said a lot about the necessity of collaborating on quality issues in higher education. But I would also argue, and I agree with you, that, I mean, that's totally fine. But I would also argue that given the increase, the vast differences between disciplines with regard to knowledge types and cultures and academic and social status, it's kind of hard to find modes of collaboration also. Altså, det er vanskelig å få fag til å samarbeide om å lære av hverandre i utdanning. Det høres fantastisk fint ut. Vi skal lære hverandre og lage felles organer, men hvem skal lære meg hva som er god utdanning? Altså, hør her, sant? Dette er ikke lett å få til i praksis. Men de har faktisk, og han har fått eksempler i Bergen fra biocidmiljøet, de har faktisk klart å få til litt dialog og samarbeid på tvers om undervisningsmetoder. Så det er ikke det at det er helt umulig, men det er en veldig, veldig tung føring i systemet. Det at vi har fag som er veldig, veldig forskjellige. Det er ikke bare veldig forskjellige når det gjelder kunnskap, undervisningsmetoder, idealer om læring og utdanning og forskning, men de er også veldig forskjellige når det gjelder hva kobling de har til samfunnsstrukturen, og hva type sosiale samfunn de er, og hva kulturer de er. Og det betyr også at disse fagmiljøene har også ulike ideer om hva som er gode modeller for ledelse. Altså management-inspirerte ledelsesformer er mye lettere å absorberes inn i teknologiske miljø enn i humanistiske miljø, for eksempel. Altså,
fortolkningsvitenskapene, for å si det sånt, av humanistiske fag for eksempel, de vil jo gjerne være skeptisk til forsøk på at de skal standardiseres og underkastes noen regimer de ikke identifiserer seg med. Men, så det, jeg tenker, det er en veldig viktig del av konteksten, men det er ikke umulig å gjøre noe med. Det er jo måter å få med seg fagmiljøene på her. Så det er altså en hybridaktivitet i et felt med ulike interessegrupper med til dels konkurrerende utdanningsideal, for å si det sånt. Og studieprogrammet, det er et møtepunkt mellom disse relasjonene. Og jeg leder et forskningsprosjekt som heter Kvalitet i høyere utdanning, og der er det studieprogrammet som er fokuset som vi studerer studiekvalitet utifra, blant annet gjennom deltakende observasjon. Men vi har nettopp også hatt en spørreskjemaundersøkelse ute til ledere, faglige ledere av studieprogrammet i Norge, og resultatene fra den undersøkelsen skal presenteres på NIFU 10. juni, så jeg bare fikk sagt det også, da, for de som er interessert i ledelse på det nivået. Åh, gud, 3 minutter igjen, ja, ok. Men liksom forholdet mellom, jeg kan gå videre, men det er i alle fall ikke lett å drive utdanningsledelse. Altså, det oppdraget jeg fikk, det var jo liksom ledelse av utdanningsinstitusjoner. Det kan nok bety at du er rektor, og du leder både forskning og utdanning, men hvis vi snakker om ledelse av utdanning, så er vi her nå. Det er ikke heller ikke lett. Og der er en del som trenger å gjøres når det gjelder avklaring av roller og sånn. Men det der også, det blir veldig fristet å si at roller må avklares og linjer må legges tydelig. Og det er ikke nødvendigvis heller den beste løsningen. I dag så er det veldig sånn uklart. Er det administrasjon eller alle fag som har ansvar? Og hva er egentlig det faglige ansvaret? Jo, du skal være faglig leder av det programmet, men du har ikke egentlig noe tid til å bruke på det. Og du får ikke noe premiering for det. Nei, nei. Så hvorfor skal jeg bruke tid på det da? Og så snakker vi, la det gå det på rundgang, dette vervet. Og så snakkes vi litt i lunsjen og sånn. Men i alle fall, det ligger jo også en slags beskyttelse av handlingsrom og faglig autonomi i at disse rollene og relasjonene er noe uklare. Men det er klart, det er jo lettere på en måte å la kvalitetssystemet være en sånn glasur som legitimerer at institusjonen har et kvalitetssystem og tar dette på alvor. Det er vanskeligere, sånn som Hans var inne på, å så trenge inn i og virkelig gripe inn i å forsøke å endre på læringsmetoder. Det er en mye, mye større oppgave. Ja, sånn at det som er veldig viktig også, det er å kunne stille sin egen diagnose i et sammensatt felt. Det er veldig store forskjeller mellom fag og institusjoner når det gjelder hvordan det står til med kvaliteten, både i forhold til kvalitet på input-siden, rammekvalitet, prosesskvalitet og resultatkvalitet. Og det er viktig at institusjoner og fagmiljø har aksept for å finne ut hvor skoen trykker hos de, og lage sin egen oppskrift der fagmiljøene mobiliseres inn med insentiver som er interessante nok for fagmiljøene også. For eksempel dette Senter for fremragende utdanning, ordningen i Norge, har jo vært et insentiv, men det har vært ganske lite penger det dreier seg om. Men det har tatt ganske gode resultater. Men kunne sikkert for eksempel heve ressursinnsatsen der. Ja, så altså jeg hadde tenkt å bare si litt til slutt da, for å liksom ta skrittet tilbake igjen. Vi hører veldig mye i Norge om at vi skal få til mer innovasjon. Vi har noe som noen kaller for kunnskapstriangler. Det skal være en sånn dynamikk mellom utdanning, forskning og innovasjon som skal redde økonomien vår og alt det der. Og så har vi samtidig så har vi en ganske ambisiøs og dristig minister for tiden med høye ambisjoner. Men samtidig så har vi en sånn lag. Vi har en sånn EU-standard som vi har vært veldig ivrig på å inkorporere, som heter læringsutbyttebeskrivelser, og vi har en del resultatindikatorer som er ganske sånn tvingende for hva vi skal gjøre. Og jeg spør meg om ikke det er en paradoks da, at vi skal satse på en usikker fremtid og kreativitet og innovasjon,
når det også denne typen ferdigheter vi legger så, så stor vekt på da. Som om, altså dette også med koherens, alignment, som et veldig etablert begrep i pedagogikken, altså det at du liksom skal skape en sånn indre sammenheng i et studieprogram. Er det liksom mulig å lage en slags sikkerhet i form av det? Så for dette læringsutbyttet, det reflekterer jo ikke hvordan livet kommer til å bli 20 år frem i tiden, og, og hvordan du utfordrer studenten her og nå, det vil jo vise seg på sikt hva effekter det har. Så et lite sånn hjertesukk da, fra meg til slutt, for dette, jeg synes at det, det er noen dimensjoner som kanskje må litt, litt bedre frem i den norske kvalitetsdebatten også. Takk. Tusen takk. Takk skal du ha, en liten oppmerksomhet der. Dette skal vi fortsette å snakke om under debatten etterpå også. Jeg tror vi går videre. Nå skal vi høre fra avtroppende leder i Norsk studentorganisasjon, Therese Eia Lerøn. Hun er alum fra HiOA og har, har ledet NSO i ett år. Så nå gleder vi oss til å høre studentperspektivet på kvalitet i høyere utdanning. Vær så god, Therese. Yes, takk for det. Jeg kan jo begynne med å si at jeg nylig har operert ut en visdomstann og deler av skjeven her nede på høyre side. Så til vanlig er jeg veldig, veldig glad i å snakke. Vi får se hvordan det går nå. Jeg har for anledningen ikke tatt Pinex Forte, sånn at dere kan stole på det meste av det som blir sagt i løpet av disse minuttene her. Jeg skulle gjerne hatt, kan jeg bare trykke videre på denne, eller sånn? Ja. Så der. Yes. Kvalitet, et studentperspektiv, ble jeg bedt om å snakke om. Forhåpentligvis så er jo ikke studentperspektivet så annerledes enn det de andre perspektivene er. Men jeg vil jo tro at vi har allikevel noe annet å tilføre debatten, fordi vi tross alt sitter som mottagere av det som foregår i stor grad i institusjonslandskapet. Nå kommer det jo en kvalitetsmelding. NSO, studentene, har tatt ansvar og er veldig i forkant. Vi har skrevet vår egen studentenes kvalitetsmelding, som vel endte på 120 sider. Den skal lanseres 14. juni, et frokostseminar, så der er alle velkomne, www.student.no. Så der skal vi da altså legge frem vår egen NSO-melding, kan vi vel kanskje kalle den for, så det blir veldig spennende. Jeg tenkte først å gå gjennom liksom bilder som ofte tegnes i media på tilstanden egentlig, i høyere utdanning. Det er at norske studenter henger etter. Fremdeles er det lite studenter ifølge medien andre som fullfører høyere utdanning. Der er veldig få som fullfører på normert tid. Vi har jo flere ganger blitt bedt av kunnskapsministeren om å ta oss sammen og gjøre noe han selv ikke klarte når han var student. Vi har jo fått studiebarometeret til NOKUT som ble rullet ut for tredje gang nå i år, som for tredje året på rad blant annet viser at det studentene er minst fornøyd med er den faglige oppfølgingen og veiledningen. Og da begynner vi å lure litt på om dette egentlig tas på alvor når man tillater at det på tredje året er de samme tilbakemeldingene som kommer fra studentene. Der er færre som velger utveksling. Norske studenter er dårlige på å dra ut i verden og hente internasjonale erfaringer. Vi får taket i hovedet. Nå er jo høyskolen her er jo leie- og statbygg, så der står det kanskje ikke like dårlig til, men de selvforvaltende universitetene har jo et etterslep som jeg tror det er skummelt å snakke om summene på. Det er jo klart at det påvirker kvaliteten det også. Og det siste er jo reformen er en fiasko. Forhåpentligvis så er jo ikke dette en kronikk NSO trenger å skrive etter at denne stortingsmeldingen legges frem, men det var en kronikk NSO hadde behov for å skrive etter at kvalitetsreformen kom, og har hatt behov for å si ganske mange ganger i etterkant. Jeg tenkte bare å si litt om kvalitetsreformen. Det er nok flere som var voksne her enn det jeg var når den kom. Men den hadde jo en rekke løfter til studentene. De tre viktigste for vår del var kanskje at han skulle styrke studiestøtten, gi studentene muligheten til å bruke mer tid på studiene,
Det andre var at det skulle innføres nye vurderingsformer i stedet for disse gjennomslagsarkene i gymsal. Og vi ble lovet tettere oppfølging og veiledning. Så det jo ganske ironisk at dette de samme tingene vi etterspør når regjeringen nå skal legge frem en ny stortingsmelding om kvalitet. Vi har fremdeles mye underskudd i studiestøtten å hente inn gjennom deltidsjobb eller økonomisk støtte hjemmefra. Vi sitter fremdeles i de samme gymsalene og skriver på det samme gjennomslagsarket, enten i 4 eller 6 timer, det varierer jo litt. Så der er det jo en liten variasjon. Og vi melder tilbake igjen nå 3 år på rad at vi savner tettere faglig oppfølging og veiledning. Vi i NSO savner i større grad en kultur for kvalitet. En viktig faktor for alle mennesker for å gjøre noen ting som helst, det at man er motivert til å gjøre det. Man skal ha en indre motivasjon, og man skal gjerne også ha en ytre motivasjon. Vi tror at i veggene blant landets universiteter og høyskoler, så er det i liten grad en slags drivende kultur for å stadig forbedre kvaliteten på utdanningen sin. Forskning har liksom blitt det kula å drive med, som er litt sånn tøft. Jeg forsker, det er veldig kult. Men det å drive skikkelig god undervisning har ikke hatt samme status og samme driv som det forskningen har hatt. Der er flere som har vært inne. Man snakker mye om kvalitetssikringssystemer, man skal rapportere. Og liksom, så lenge man har systemet på plass, så skal liksom dette gå bra. Og i høringsbrevet som kunnskapsministeren har sendt ut til alle høringsinstanser egentlig, så står det at kvalitetsarbeid må forankres i strategier. Og det er jo greit nok at kvalitetsarbeid skal forankres i strategier. Det er jo fint at det står der. Men det er jo mye man lager strategier på, men som allikevel ikke blir en prioritet. Så der tror vi det handler om en kultur, at det store spørsmålet er jo hvordan får du folk til å gjøre mer enn det som er minimumskravet. For det er jo ikke sånn at det ikke eksisterer undervisning på landets universiteter og høyskoler. Men det som der kanskje eksisterer mindre av, er undervisning som pirrer nysgjerrigheten til studentene, og hvor man går til å tenke at her lærte jeg noe nytt som jeg ikke lærte i går. Det andre er det å se studenten som en ressurs i både undervisning og forskning. Der er en fyr som heter Patrick Newman, som studerer på universitetet i Sydney. Han var sammen med en postdoc på et prosjekt når han gikk tredje året sitt på sin utdanning. Mens han var på dette prosjektet sammen med denne postdocen, så fikk han en idé om å lage en drivstofftank som kunne gå fra jorda til Mars og tilbake igjen på én tank. Når han nå selv har blitt stipendiat, så har han utviklet dette. Så det at han fikk være med i forskningsarbeidet sammen med denne postdocen på universitetet når han gikk tredjeåret sitt, gjorde til at når han selv begynte å forske, kunne sette i liv den ideen han fikk. Nå skal ikke jeg spekulere i om han hadde fått den ideen hvis han ikke var der eller ikke, men det er likevel en tankeverker. Vi mener jo at studenten i mye større grad burde ses på som en ressurs både i utdanning og i forskning. Torbjørn Røe Isaksen har snakket mye om at vi må se på det akademiske fellesskapet. Og det synes vi er veldig bra, for NSO har alltid lagt til grunn at et fagmiljø består av studenter og ansatte. Og så opplever vi kanskje at de ansatte ser på seg selv og seg selv alene som det akademiske fellesskapet eller fagmiljøet. Vi ønsker å bli utfordret. Vi ønsker å få ta mer del i det som foregår på universitetene og høyskolene, for det skjer veldig mye bra. Vi ønsker å bli inspirert. Vi ønsker at dere skal pirke bort i nysgjerrigheten vår. For det er tross alt en grunn til at vi startet å studere det vi studerte. Og der opplever vi kanskje at norske professorer overser hva de går forbi i sine egne ganger når de passerer studentene sine på vei inn på kontoret sitt. Dette bildet her er hentet fra sånn 19 pil og bue, som var en kampanje studentbevegelsen hadde for
et par år siden, det jo kanskje å undervurdere, men en gang langt tilbake så hadde man en kampanje om oppfølging og veiledning og det at studentene ønsket en veileder i større grad. Og vi kunne nok ha reprodusert det bildet igjen i farger i dag, med litt høyere bildekvalitet, kanskje en film. Men statementet ville vært det samme. Og jeg var litt innom det på disse bildene. Altså, man har nå 3 år på rad etterlyst i større grad faglig oppfølging og veiledning. Man har fremdeles ikke fått det. Og nå får vi jo håpe at institusjonene sitter og venter i spenning på at denne stortingsmeldingen skal komme før man starter å gjøre noe. Men det er lov å begynne før 2017, altså, bare sånn at det er sagt. Og vi ser jo på oppfølging og veiledning som også en måte å bruke studenten som en ressurs. For dette henger sammen. Hadde du hatt en mentor som student, så ville du både ha fått den faglige oppfølging og veiledningen gjennom oppgaveskriving og de vanlige tingene, men du ville også ha hatt muligheten til å delta i det faglige og det forskningsarbeidet som foreleseren din gjør. Skal ikke si hvor dette bildet er tatt, men dette er fra en klassisk forelesning på grunnskoleavdeling faktisk, så dette her er fremtidens lærere. Så det jeg har lyst til å nevne som punkt 4, det er undervisning og vurdering. Og da har jeg lyst til at vi skal gjøre en øvelse. Dette hadde jeg lagt inn for at jeg skulle slippe å snakke så mye, men nå ser jeg jo det går greit. Jeg har lyst til at alle sammen skal reise seg opp, hvis de kan. Hvis ikke, så rekker du opp en arm. Og så deler jeg det opp, så du har tradisjonelle forelesninger, det er det vi holder på med nå. Eller helt frem til nå da, til jeg bare da kommer og reiser dere opp. En tradisjonell forelesning og seminarundervisning, det er alle kjent med. Så alle de som har hatt 4 eller flere andre undervisningsformer enn tradisjonell forelesning og seminarundervisning kan sette seg ned. Alle de som har hatt 2 eller flere andre undervisningsformer enn seminarundervisning og tradisjonell forelesning kan sette seg ned. Og alle de som har ingen andre undervisningsformer enn forelesning og seminarundervisning kan sette seg ned. Og det viser jo at nå er det nok stor variasjon i hvor tid salen studerte, men det viser jo allikevel at de fleste har ikke hatt veldig mange andre undervisningsformer enn den tradisjonelle forelesningen, eller det som man ofte bruker, ja, men vi har jo seminarundervisning. Og man ønsker jo, arbeidslivet ønsker jo kandidater som er tverrfaglige, som er nytenkende, som jobber problembasert, som er løsningsorienterte, og da er det veldig rart at vi ikke klarer å legge opp undervisningen og vurderingen deretter. Så vi skulle ønske oss som studenter at vi i større grad brukte tida vår på institusjonene til å jobbe problembasert med aktuelle og reelle problembeskrivelser eller problemstillinger fra arbeids- og næringslivet, som vi fikk diskutert og jobbet med mens vi var på institusjonen, og mindre av dette. Og Anders Malte Sørensen, som vant undervisningskvalitetsprisen til Olav Thon, var det vel, sa at når vi vet at bittesmå endringer i måten vi underviser på kan gi store utslag, så er det nesten umoralsk av oss å ikke gjøre det. Den cirka siste tingen jeg tenkte jeg skulle si noe om var ansettelse og opprykk. Det er sånn at vi synes det er veldig synd at det finnes ingen karrierestige for vitenskapelige ansatte hva angår undervisning. Det er samme krav om undervisningskompetanse for førsteamanuensis som for professor. Det er det ikke for forskning. Det vil man aldri ha tillatt. Men sånn er det for undervisning. Vi mener at formell meritering som krever standarder er nesten den eneste måten å gi undervisning mer status og finansiering. Og det er det et behov for å gjøre. Og vi har utfordret både UHR og Kunnskapsdepartementet eller regjeringen med å i samarbeid finne en løsning på hvordan å
standardisere hva vi ser etter når undervisningskompetanse skal vurderes. For det veldig vanskelig å si at det dette og dette og dette. Men forhåpentligvis så klarer man å finne noe som kan si noe om hva man ser etter når man skal vurdere undervisningskompetanse som et spennende arbeid. Det siste, jeg pleier ofte å ta de første bildene jeg finner på Google når jeg googler ting, og da var dette et av de som dukket opp. Men det jo sånn at alle vil ha mer av alt, men kun noen få får. Og det sånn det kanskje oppleves i forholdet mellom forskning og undervisning. Forskning har blitt prioritert i veldig, veldig lang tid. Og nå mener vi at det utdanning og undervisning sin tur. Det betyr ikke en nedprioritering av forskning, men det tvinger oss til å tenke nytt på hvordan er det vi bruker forskningen i undervisningen, hvordan er det vi underviser, og hvordan er det vi kan bruke studentene til å heve kvaliteten på den undervisningen vi gjør. Tusen takk for det. Tusen takk, Teresa. Du skal få være med og snakke mer om dette her etterpå. Nå har vi jo fått flere perspektiver på dette med kvalitet og hvordan vi kan heve den. Straks en debatt, men før det så må vi, skal vi gjøre en liten kvalitetstest på dere som her. Det nemlig et sånt quiz-verktøy på nett som heter Kahoot. Og det for øvrig et glimrende verktøy til bruk i undervisning også, så det kan man jo ta med seg. Så hvis alle finner fram telefonene sine og går inn på kahoot.it. Ja, det NTNU-studenter som har utviklet det sist her, selvfølgelig, så det absolutt verdt å bruke. Når dere kommer inn der, så får dere etter hvert et spørsmål om å taste inn en spillkode. Så det skal vi se om vi får opp her. Der. 99, 74, 25. Og når dere har tastet inn den koden, så får dere også, blir dere bedt om å skrive inn et spillernavn. Så da må dere bare... fleste har vel kanskje vært borte i det før. Det begynner å poppe opp her. Det sånn som popcorn, venter at det slutter litt, grann, så begynner vi. Sånn, cirka. Andy får være med. Da tror jeg vi begynner. Det dere altså skal gjøre, da, dere som ikke har gjort det, er å bare følge med på skjermen her for spørsmål og svaralternativer. Og så bruker dere telefonen da, til å taste inn den fargekoden som representerer det riktige svaralternativet. Da kjører vi i gang. Det var de som fikk være med. Nå, der er vi i gang. 10 spørsmål. Hvem dette? Det var Torbjørn Røe Isaksen og formidler Jo Røslin. Det var ikke Kari Sobaktus som noen trodde der. Vi kjører videre. Oi, der var en led. Oi, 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 se her. Hva publikasjonspoeng et tegn på? Ja, kvantitet, eller kapasitet, mener noen. Vi går videre. Hvor mange kanter har telekantsystemet? Jeg vet ikke hvor flaut det å svare feil på det, men det altså null kanter.
Får vi... Hva står forkortelsen EVA-NAV for? Et lite hint der. Det var evaluering av NAV-reformen. Det var det ganske mange som visste. Her det klar ledelse. Hvem har vi blandet kvalitetsreformens mor med her? Det var altså Therese Eia Leren. Ja, det var noen som så det. Therese så det I hvert fall. Hvilket av disse tiltakene skal heve kvaliteten på fremtidens lærere? Ingen stressless, men femårig lærerutdanning. Det var en krav om seks I norske. Det ser du. Internasjonalisering viktig for å heve kvalitet. Hva heter den lengste elva I Europa, dere? Og nå jeg spent. Nå jeg spent. Ja, skal vi se. Vi går videre. Hvor stor andel av studentene I Norge drar på utvekslingsopphold? Vi har fått en... Det jo trist. Hva mest vektlagt ved nyansettelser I NHO-bedrifter? Den var kanskje ikke så lett. Jo, flertallet har rett. Hva kvalitet til slutt? Ja, det udefinerbart rett og slett, men skal vi se. Og O faktisk vinneren, så da det en liten premie hvis vedkommende kan gjøre seg bekjent. Det ingen som... Åh, gratulerer! Vær så god! Veldig, veldig bra. Det var altså en kvalitetstest, men nå skal vi over til den egentlige innlederen av debatten. Kristin Vinje her. Hun stortingsrepresentant for Høyre og sitter I KUF-komiteen. Og hun har skrevet I en kronikk som et bidrag I kronikkserien I Krono, som vi nevnte I stad. Og her skriver hun at det ganske åpenbare forskjeller mellom de høyere utdanningsinstitusjonene når det gjelder kvalitet. Og da skal vi få høre hva hun mener med det. Vær så god, Kristin Vinje. Oppgaven min var egentlig å spille opp til debatt, så det det jeg tenkte å gjøre, og jeg skulle gjøre det ganske kort. Jeg hadde egentlig tenkt at jeg skulle sitte og høre på foredragene, sånn at det skulle være litt relevant. Det skulle bli kvalitet på det jeg snakket om. Og jeg blir litt nervøs når jeg da tenker på de kravene jeg hadde til dette innlegget. Hører det meg bedre nå? Ja. Blir bedre kvalitet på lyden også, det viktig.
Men hverdagen på Stortinget, den sånn at det veldig vanskelig å styre tiden sin, og hva det sier om kvaliteten på det arbeidet, det skal jeg ikke si, men det i alle fall slik at jeg har jo forberedt meg litt, for jeg jo opptatt av kvalitet i høyere utdanning og forskning. Jeg genuint opptatt av det, og jeg har med interesse lest innleggene som Krono har publisert i forbindelse med dette seminaret, eller denne kunnskapskonferansen. Og jeg må si at jeg setter stor pris på at Høgskolen i Oslo og Akershus setter tema på dagsorden på den måten. Og for meg det et kvalitetsstempel at dere har forberedt dette så godt, at dere har planlagt det med kronikker, sånn at det går an å få opp en del tanker og fokus på det tema. Fordi at temaet ganske udefinerbart. Det vanskelig å definere hva egentlig kvalitet Men det vi i hvert fall enige om, det at utdanning og dannelse utrolig viktig forutsetning i et samfunn som vi lever i dag. Det en grunnleggende forutsetning for å skape verdier. Det en grunnleggende forutsetning for demokrati, og det en grunnleggende forutsetning for at Norge skal kunne levere gode velferdstjenester i fremtiden, og det vi alle interessert i. Men det også en grunnleggende verdi for mennesker å få muligheten til å utnytte sin intellektuelle kapasitet, få muligheten til å bruke seg selv på en god måte, og til det kreves det også at vi tilbyr utdannelse av høy kvalitet. Og så snakker vi da, hva høy kvalitet? Hva det egentlig? Mitt innlegg jeg forventer kvalitet, jeg forventer effektivitet. Det var en sånn reklame på 70-80-tallet. Alle snakker om det, og alle forventer det. Det sies at det en selvfølge. Men det jo ikke det. Altså, kvalitet, det sier noe om en tilstand, hvordan ting egentlig i. Og hva mener vi da? Det et abstrakt begrep. Det betyr forskjellig for forskjellige mennesker og forskjellige steder man spør. Altså der kvalitet for en arbeidsgiver handler også om at medarbeiderne stiller opp på jobb. Kvalitet for en annen handler om at du får gjennomslag i en journal. Så det veldig vanskelig å si hva det men det altså ganske store åpenbare forskjeller, og nå det veldig fint at vi inne i en fase hvor vi går dypere inn i den tematikken og prøver å sette ord på det, hva vi mener med kvalitet i høyere utdanning og forskning. Og hvorfor skal vi ha kvalitet? Det kan man jo også spørre om, altså, men det i mitt hode en forutsetning for at man skal få utbytte av det man jobber med. Hvis det ikke høy kvalitet, for eksempel i forskning, så kan man ikke vite om de resultatene man kommer fram til har noen verdi i det hele tatt. Så det ligger helt i bunn. Og det samme gjelder jo den kvaliteten på undervisningen. Hvis man får undervisning av slett kvalitet, så lærer man jo noe som kanskje ikke har rot i virkeligheten, og da det ikke veldig mye kvalitet igjen. Så det en grunnleggende, grunnleggende forutsetning. Men vi vet jo noe mer enn det jeg står og babler om nå. Vi vet for eksempel, hvis vi skal snakke om kvalitet, at vi må adressere ulike grupper. Vi må adressere, jeg vil si, kvalitet i utdanning handler først og fremst om studentene og om næringslivet. Det det aller viktigste, for det de største gruppene. Vi har mange studenter, og vi har et næringsliv, ikke bare et næringsliv, men et arbeidsliv. Jeg snakker om både privat og offentlig sektor. Og vi vet at kvalitet for kanskje de to hovedgruppene, det handler om at vi må ha ambisjoner på vegne av studentene. Vi må kunne forutsette at studentene skal strekke seg, og at vi må gi dem muligheten til å strekke seg. Vi fikk jo godt illustrert akkurat nå hvor engasjerende, aktiviserende læringsformer Jeg tror alle liksom gledde seg litt til hva kommer nå. Det stimulerte hjernen. Jeg lurer på hva dette Kommer jeg inn på Kahoot? Har jeg gjort det før? Hva det egentlig? Altså det setter utrolig fort i gang noen tanker, og det utrolig viktig i forhold til kvalitet på utdanning, at du får hjernen i gang, så ikke du bare sitter sånn som i for seg det ene bildet som Therese viste fra lærerstudiet, hvor du sitter en hev av mennesker og kanskje veldig passive i forhold til det å ta til seg kunnskap. Det som var fint med det bildet var at det så ut som det var kjempefint oppmøte. Studentene var til stede. Så det må vi jo si også en forutsetning. Men det handler også i stor grad, som Vabø var inne på, ledelse. Det handler om ledelse og kultur.
For det veldig mye du kan prøve å få til gjennom stortingsdokumenter og styringslinjer. Det begrenset hva du får til der hvis du ikke har en kultur og en ledelse som bevisst på hva det kvalitet betyr for denne institusjonen. Hva det betyr for denne ledergruppa og hvilke studenter har vi? Hva det de trenger? Hvor skal de? For eksempel har du en profesjonsutdanning som sykepleie, så det dårlig kvalitet hvis de ikke har møtt en pasient før de kanskje går i tredje året eller noe sånt. Så det veldig viktig at ledelsen setter ord på hva kvalitetsbegrepet i den institusjonen man leder skal være, og kanskje forankrer det i strategien utifra de egenartene som den institusjonen har. Og så tror jeg også, som Therese var inne på, at det å inkludere studentene i det akademiske fellesskapet viktig. Da jeg gikk på Blindern, jeg kjemiker, så var debatten om studentene skulle få lov til å komme inn i kjemikantina på Blindern. Altså det var liksom, studentene skulle ikke komme inn der. Men det fikk vi etter hvert da. Men det jo helt absurd å tenke på. Jeg tror ikke det noe tema i dag egentlig. Men det å inkludere studenter i et akademisk fellesskap og pirre nysgjerrigheten til hva det de kan lære i et akademisk fellesskap hvor på en måte faget i sentrum, og gi studentene liksom et innsyn i hva det egentlig denne fagretningen kan gi meg av akademisk nysgjerrighet, og gjøre mer av den type ting. Og så det også en viktig faktor her, at som jeg nevnte, samspill med arbeidslivet, eller med sykehusene, eller med næringslivet, utrolig viktig for, jeg vil si, for de aller fleste studier, men det i varierende grad selvfølgelig, ettersom hva man studerer. Så kan jeg liksom ikke gå forbi det faktum at studielivet, eller de som studerer, den gruppen av mennesker som studerer i dag, en helt annen gruppe mennesker enn det som studerte bare for egentlig ganske få år siden. Vi har hatt en enorm økning i studentmassen, tredoblet de siste 20 årene. Og det nå cirka, nå har jeg ikke tallet helt i hodet, men 250 000 studenter aktiv. Så det mange, det veldig mange. Og bare de siste 5 årene så har det steget med 30 000, så vi inne i en bølge hvor det utrolig mange studenter. Men det også veldig mange som ikke gjennomfører, som faller fra. Og det bekymrer meg. Det sier noe om at vi ikke i takt med hva vi ønsker å få tak i egentlig. Altså, det veldig flott at folk studerer, men det veldig beklagelig at det mange som faller fra. Og det beklagelig både fra deres personlige ståsted. De begynner på noe som det går an å velge og ikke fortsette. Det greit nok, men det mange som ikke fortsetter fordi de ikke fikser det, fordi de ikke har valgt riktig kanskje, fordi de trodde at det var noe helt annet enn det de ble møtt på. Så det en utfordring som har med kvalitet å gjøre, men det har med kvalitet å gjøre både hva institusjonen tilbyr, men det også noe med kvaliteten i hva det de velger utifra, hvilke kriterier, hva slags informasjon har de fått fra institusjonene for å kunne gjøre gode valg. Jeg har også lyst til å ta med at samtidig som det en enorm økning i høyskolene og universitetsstudentene, så har det stått bom stille på fagskolene. Og det et eget tema som jeg bare lyst til å løfte inn her, for jeg tror, og det ikke noe jeg kan si med belegg, men jeg tror at det kunne vært mange av de som ikke fullfører eller som dropper ut av høyere utdanning, kanskje har valgt feil og burde kunne velge andre tilbud i det tertiære utdanningssystemet som fagskolene representerer. Det en en litt glemt utdanningsvei som jeg tror det viktig å løfte opp i sammenheng med å se på hva vi skal utdanne norske unge mennesker til, og da det og det å løfte fagskolen og løfte integrasjonen mellom fagskole, universitet, høyskole, og i det hele tatt jobbe med det. Og det har regjeringen på agendaen. De jobber med en egen fagskolemelding som vil adressere fagskolen på en helt annen måte, og også se på det forventer, i hvert fall jeg, i sammenheng med det resten av utdanningssystemet. Regjeringen har jo også, som dere kjent med, kvalitet høyt på agendaen.
den langtidsplanen som ble lagt frem I 2014, den ser egentlig for første gang forskning og høyere utdanning I sammenheng. Mange har på en måte kritisert den for å ikke legge nok vekt på høyere utdanning, men den ser I hvert fall på fagmiljøene som både med utdanning og forskning for første gang I sammenheng. Og der legger man en god del rammer for hvordan man ønsker å fokusere mer på kvalitet I fagmiljøene fremover. Så har man også selvfølgelig, som dere kjent med, en strukturendring på gang I sektoren, og det en ganske revolusjon egentlig. Det ganske mye som skjer, men hensikten med den strukturendringen, det jo å styrke kvaliteten, fordi det ingen tvil om at vi har smurt ressursene for tynt utover. Og det betyr jo I realiteten at man får mindre kraft og styrke og færre ressurser til å kunne konsentrere seg om å heve kvaliteten. Så jeg tror uansett hvordan du vender og vrir på det, så litt sånn kvantitet og kvalitet, man må se det I sammenheng. Vi et bittelite land egentlig. Vi avhengig av å konkurrere internasjonalt. Vitenskap internasjonalt, forskning også, og det også utdanning etter hvert. Det få norske studenter som drar ut, men det lettere og lettere å gjøre det. Så derfor så det viktig at vi har et internasjonalt perspektiv på disse tingene. Så var vi jo liksom litt inne på hva det som kjennetegner god utdanningskvalitet. Det jo en vi får en indikasjon I studiebarometret fra NOKUT, og der det basert på spørreundersøkelse, så det den opplevde kvaliteten til studentene. Så vi må jo ikke forveksle nødvendigvis at det sånn det selv om det sånn studentene opplever situasjonen. Men det gir en god pekepinn, og det sier noe til institusjonene, tenker jeg, hvordan de kan jobbe videre for å gjøre dette bedre. Og da det jo det å ha aktiviserende læringsformer. Det jeg tror I all pedagogikk, at du får mer læring hvis du aktiv, og du blir stilt spørsmål som gjør at du blir nysgjerrig. Og så det mange andre ting som kjennetegner god kvalitet I undervisningen. Og de spørsmålene som dere har fått til å svare kunnskapsministeren I hans arbeid med å lage en egen melding om kvalitet I høyere utdanning, det jo ambisjoner på vegne av studentene, aktiviserende læringsformer, hvordan studentene inkluderes I det akademiske fellesskapet og samspill med arbeidslivet. Jeg har jo ikke noe svar på hvordan vi skal gjøre disse tingene, derfor det litt vanskelig å komme med noe ildfakkel inn til denne debatten. Men jeg tror det viktigste at vi på en måte har det I bevisstheten I ledelsen på institusjonene og identifiserer også styringsparametre som gjør at det mulig for institusjonene å prioritere utdanning på samme måte som vi har insentiver som gjør at man får mer penger rett og slett hvis man publiserer for eksempel på forskning. Så vi må være flinke til å både prioritere det fra institusjonen, men også se på hvilke insentiver man kan komme opp med, sånn at vi gir institusjonene rom til å prioritere kvalitet. Det finnes veldig mye kunnskap om hva som kjennetegner det, som sagt. Og jeg var på et seminar I NIFU for en stund siden, og der gikk forskerne på en måte gjennom kunnskapen om kvalitet I undervisning. Og da tenker man jo, hvorfor gjør ikke bare institusjonene dette? Altså man kan spørre seg, hvorfor gjør man ikke det? Og det det jo forskjellige svar på ut fra manglende bevissthet. Kanskje manglende evne til å prioritere ting ned. Kanskje manglende vilje fordi man har gjort ting som man har gjort og ikke villig til å snu ting på hodet. Hva vet jeg. Men jeg tror uansett hvordan vi vender og vrir på det, så verdien av det vi får igjen for det vi investerer øker veldig når man har kvalitet, fordi det på en måte en forutsetning for at det man lærer eller den kunnskapen man erverver seg riktig, og det vi på en måte avhengig av. Så jeg tror at det vi også må huske på at vi kan aldri oppnå god kvalitet hvis ikke også studentene villige til å strekke seg,
til å offre seg, til å slite litt. Det ingenting som kommer gratis. Vi må også kunne stille de kravene. For vi klarer aldri å oppnå høy kvalitet i utdanningen dersom man ikke har studentene med på laget, og at de med og bidrar til å utvikle en utdannelse som av høy kvalitet. Uten et tett samspill med dem så tror jeg ikke vi kan lykkes, men hvis vi lykkes med det, så tror jeg vi kan møte framtiden med optimisme. Takk skal du ha, Kristin. Sånn, takk skal du ha. Nå kan du bli stående. Nå skal vi få ned tre til her. Det jo, jeg var så glad Ingvar Aasholt sa i sted at man ikke skal lene seg tilbake, for vi tenkte at det inn i tiden å være kreativ på former på debatt. Det jo både lenestolsdebatter og sofaapparater, men her det litt sånn pinnestolvarianten, så vi kjører den i dag. Så da det Ingvar Aasholt, Therese Eier-Lerøen og Kurt Rice som kan få komme opp. Vi kan ikke sette oss alt for godt til rette her. Det, nå gjør vi det rett og slett sånn at vi stiller noen spørsmål, og så skal jo dere få lov å svare, og dere skal få lov til å kommentere hverandre. Dere skal få en mikrofon også, og så det åpent for å stille spørsmål fra publikum også, så det bare å... Dere kan bare sende noen av dere. Ja, stille spørsmål når som helst er bare å gi tegn. Jeg tenkte vi kunne begynne. Ja. Nå det veldig mange perspektiver som har vært fremme. Hvis vi begynner helt sånn kort, hvis alle kan ta og svare på, hva den største utfordringen når det gjelder kvalitet i høyere utdanning? Hva liksom, ja. Ja, nei, uten å si noe mer om hvordan vi skal løse det, men bare hva hovedutfordringen først? Nei, det mange. Men jeg kan jo kanskje si kultur da. Jeg tror mye løser seg. Nå skal jeg ikke si løsning da, men ja, jeg tror det mangler en sterkere kvalitetskultur blant de som møter studentene hver dag. Jeg bekymret for at det 40% som ikke fullfører og får et utbytte av høyere utdanning. Nå jeg litt utenfor mitt kompetanserolle, det kjenner jeg veldig på. Men jeg tror i hvert fall at det å koble sammen arbeidslivet og det å få studentene både inn i det akademiske forskning, men også inn imot møte de brukerne, tror jeg at det noen koblinger som mangler, som kan også øke bevisstheten og kvaliteten på det arbeidet de da gjør. Det et vanskelig spørsmål, og det delvis vanskelig, fordi hvis vi skal identifisere det største problemet med kvalitet, så må vi definere det, vi sliter alle sammen med å gjøre det, og vi går fort over til kvantitative målinger. Så noen ganger blir det fristet til å si at den største utfordringen er hvordan jeg i min jobb skal holde meg unna mine lærere og studenter, sånn at de kan gjøre det som de faktisk ønsker å gjøre, der jeg har stor tro på at de klarer å skape kulturer for kvalitet. Vanskelig utgangspunkt altså. Hvis vi nå snakker litt om rammene da, og systemet som ligger til grunn for altså både økonomisk og strukturelt da. Kristin, kan du spørre deg først, legger disse rammene til rette for god nok kvalitet? Det også et vanskelig spørsmål. Men jeg mener vel at det bør være mulig for institusjonene å operere friere innenfor de rammene enn det i dag i praksis. Nå kan ikke jeg si hvor flinke hver institusjon til å utnytte handlingsrommet sitt, men noe sier meg at det ligger en del handlingsrom for institusjonene hvis de tør å utfordre systemet uten å gå over grenser i det hele tatt. Men det handler om bevissthet, det handler om å tørre å gjøre nedprioriteringer, ikke minst. Og det handler om å få forankret i institusjonen sin hva det man eventuelt skal velge bort for å kunne bli bedre på det som kjernevirksomheten. Vi hørte jo Kyrre Begnum i stad snakke om dette at han står i en skvis mellom fryktelig mange ting han skal levere på, men det han egentlig roper om er jo frihet til å kunne levere det beste han kan, altså når det gjelder undervisning. Men, og da kritiserer han jo systemet litt. Hvem det som kan
rett opp I dette da. Kurt, vil du svare eller Kristin? Jeg kan bare begynne å si litt, ja. Vi må ikke glemme at vi et land som bruker ganske mye penger på utdanning, og det veldig bra, og jeg heier på å bruke mye penger på utdanning, for jeg tror det det aller viktigste vi kan bruke penger på. Men vi må se på andre land hvordan de kan få mer ut av pengene ved å tenke annerledes, så vi må liksom ikke bli blinde på det sporet at det bare må være mer penger, det handler også om å utnytte de mulighetene man har. Mm. Altså systemet jo et system der vi skal jobbe med kvalitet, og vi skal rapportere på det. Og vi skal publisere, og vi skal rapportere det, på det. Og så blir vi oppfordret til å nedprioritere. Og Kama sa at jeg skulle nedprioritere og jobbe med rapportering på kvaliteten. Og det vil frigjøre masse ressurser som jeg dermed kunne bruke mer på klasserommene. Vil du svare på det, Kristin? Jeg kan ikke svare direkte på det, men jeg kan svare på, for eksempel så det sånn at man kan nedprioritere, eller systemet har hatt en skjevhet, synes jeg, når det legger opp til at det lønnsomt å drive utdanninger som koster lite. Det en rammebetingelse som jeg ikke liker, for det får noen skjeve konsekvenser om at du for eksempel ikke satser nok på de utdannelser som krevende, sånn krevende å undervise, medisin og teknologi og kjemi for eksempel, fysikk kreves masse ekstra, sikkert også sykepleie og medisin. Men økonomi billig liksom, og så har det da endt opp med at mange institusjoner har gjort det, for det har vært lønnsomt. Det ikke bra, det en rammebetingelse vi må bort fra, hvor vi får mer samspill mellom hva som noe vi trenger mer av I fremtiden, og finansieringssystemet. En kommentar fra... Ja, mye spennende som skjer her, og I diskusjonen så det jo mye fokus på det samarbeidet med arbeidslivet, og mer konkret I forhold til kvalitet I praksis. Det I seg selv veldig sammensatt, både fordi det mange ulike profesjoner, og fordi praksisarenaene alt fra det offentlige til det kommunale til det private. Så gjerne til deg, Kristin, også. Du som politiker, hva tenker du om dette, og hva kan dere gjøre mer og bedre på en måte? Gjerne knyttet til det både finansielle og det juridiske. Ja, jeg skulle ønske for eksempel at offentlig sektor så en større interesse for seg til å samarbeide tettere med utdanningsinstitusjonene. For vi har en veldig stor offentlig sektor I Norge, det å knytte offentlig sektors behov opp mot hva institusjonene tilbyr, for eksempel innenfor helse, velferdstjenester, lærer, barnehage, utdanning og så videre. Det å ha tettere samarbeid mellom arbeidsgiver og institusjon, det tror jeg vil være veldig verdifullt. Ja. Kan jeg også kommentere på det? Ja, vær så god. Jo, fordi at... Det synes jeg helt enig at det samarbeidet må tettes. Og det som har slått meg, etter at jeg har jobbet med det nå mye mer de siste årene, det at samarbeidet med utdanninger og med forskning, og spesielt med utdanningene, det ikke etterspurt fra noen departement jeg har vært borte I. Altså, det ikke tema, det hvordan vi leverer liksom leveranser, men hvordan vi bygger en kompetanse I bånd, og hvordan vi skal utvikle disse områdene over tid, ikke, det ingen stor interesse for det, hvis vi skal være litt brutalt på det. Og de blir ikke etter, det for langsiktig, tror jeg. Eller som enig med at det kunnskapsdepartementets ansvarsområde, så det skal ikke et fagdepartement blande seg borti. Og det en helt en fundamental mangel som finnes. Og det finnes, og det veldig varierende tradisjoner når det gjelder interesse fra begge parter rundt omkring I landet. Altså, denne høyskolen her har tatt initiativ til samarbeid med både offentlige og private myndigheter I råd for å diskutere I hvert fall hva som skjer I vårt nærområde. Det synes jeg veldig bra. Det et skritt på veien. Mange andre steder så det heller ingen interesse rundt disse tingene. Det blir ikke etterspurt, tror jeg, hverken fra skoleeiere eller fra de som eier I hvert fall offentlige institusjoner. Og det en stor mangel som Og så hvis jeg skal ta en annen ting som jeg synes også ganske merkelig, og der en sånn missing link, og det, for jeg veldig opptatt av sammenheng med forskning og utdanning. I forskningsrådets programmer
når de lyser ut, så står det veldig ofte at disse programmene skal også, forskningsprogrammene, skal ta ansvar for at disse funnene tas inn og blir brukt aktivt I undervisningen. Og hvordan I huleste skal en forsker som da får et bevilling fra forskningsrådet kunne stå til ansvar for hvordan dette tas inn I utdanningene? Og når man har skrevet det, da setter man seg tilbake, for da har man jo sørget for at dette skjer. Og det skjer jo alldeles ikke. Så hvem, og hvem, da begynner jeg å lure på, hvem som har ansvar for det? Og de har ikke meldt seg nå. Ja, Kristin skulle egentlig, men ok. Men det siste der jo kjempefint. Og når du søker penger fra forskningsrådet, for eksempel, så skal du ha en formidlingsplan, en publiseringsplan, og fortelle hvordan du skal komme ut med det. Det vil være utrolig enkelt å også si at et spørsmål på en søknad hvordan skal du inkorporere dine funn I utdanning? Det veldig fort gjort, det veldig enkelt, og det vil gi interessante resultater, mener jeg. Ja, det sikkert en av måleparametrene en av departementene har bedt forskningsrådet å gjøre, som gjør at de skriver det. Men det var ikke det jeg skulle si egentlig. Det jeg skulle si at vi bør etterstrebe I mye større grad å få opp sånne senter som for eksempel vi har her I Oslo, Oslo Cancer Cluster, som ligger ute på Ullern, hvor du har videregående skole, kreftforskningsinstitutt, sykehus, næringsliv, innovasjon. Altså der har du et kluster, en gruppe, forskjellige aktører som jobber I et tett samspill som utrolig spennende. Og det å gjøre mer av sånne ting når vi skal bygge nye sykehus, for eksempel I Drammen eller rundt omkring, så bør man tenke hvordan kan denne institusjonen som koster 8-10 milliarder kroner I større grad bidra til et samspill med omkringliggende funksjoner som skole, næringsliv og så videre. Så sånne type ting tror jeg vil bidra til både bedre utdanning, bedre kontakt mellom næringsliv og utdanningsinstitusjoner og brukere. Så det å tenke litt sånn fremover tror jeg også kan være med å bidra til økt kvalitet på mange måter. Nå nevnte du næringslivet, for det sa jo også Kristine Meierestad, og det var jo en kronikk som Abelia-direktør Håkon Haugli skrev I Krono nå I forbindelse med denne kronikkserien, at det citat, direkte ødeleggende for Norges konkurranseevne om vi ikke klarer å omsette akademias kunnskap til næringsliv og nye arbeidsplasser. Han mener da at det må en holdningsendring til I akademia. Og hva sier du, Kurt, til det? Samarbeider vi for dårlig med næringslivet? Altså, det jo lang vei fra forskning til brukeren, for å si det så. Og det alt for lang vei. Det faktisk litt kortere vei fra profesjonsforskning knyttet til profesjonsutdanninger til brukeren. Og det synes jeg en ting som veldig spennende her. Vi har så stor fokus her på den triangelen med praksis og kunnskap og innovasjon, og det ikke minst gjennom studentene sin erfaring I praksisplassen at vi holder på med å ta resultater fra utdanning som burde inkludere resultater fra forskning ut til bruken. Men jeg lurer på om hva som var din erfaring når du var I sånne situasjoner, Therese? Ja, nei, altså det ikke alltid at det så mye lettere bare fordi man går en profesjonsutdanning. Nå jo jeg utdannet førskolelærer og hadde for eksempel det problemet at når jeg skulle ut I praksis så var jeg I en såkalt basebarnehage, som egentlig bare en stor klump med masse unger og lite vegger. Til forskjell da fra den vanlige avdelingsbarnehagen som flere sikkert kjent med. Og da møtte jeg tilbake igjen etter praksis uten at det var stor kjennskap I fagmiljøet til konseptet basebarnehage. Som gjorde til at man hadde lite kunnskap om det, som igjen gjorde til at det å skulle reflektere over de erfaringene man hadde gjort seg var vanskelig. Også I praksis jo en ting, det jo veldig få utdanninger, sånn summarum sett da, av alle utdanninger som eksisterer som har praksis. Og det burde man jo bli flinkere til. Det ikke sånn at bare fordi du skal bli sykepleier eller skal bli lærer, og at det liksom mer sånn gitt da, hva du skal jobbe med, at det da du trenger praksis. Det har like mange innen samfunnsvitenskapelige fag og humanistiske fag som hadde hatt kjempestort utbytte av å være på utplasseringspraksis. Så det må man se på. Og så handler det jo også om å åpne opp veggene her I akademia for arbeids- og næringslivet. Der finnes det mye å gjøre.
gjesteforelesere, det å ta initiativ sammen med regionen til å, at studenter kan skrive større semesteroppgaver, bacheloroppgaver, masteroppgaver hos en bedrift. Det at vitenskapelig ansatte, altså vi snakker om studentmobilitet og at studenter dårlig til å reise ut, vitenskapelig ansatte burde jo også i mye større grad hospitere ute i arbeidslivet og i næringslivet for å se, det kan godt være det lenge siden de var der, og at ting har endret seg siden sist. Og det innebærer jo at hvis man ikke har fått med seg det, så gjør jo det vanskelig å oppdatere den undervisningen som studentene mottar. Så der tror jeg første steg er å erkjenne at man er for dårlig. Det må være greit å si at det her leverer vi ikke, dette får vi ikke til, og det skal vi gjøre noe med. Det tror jeg er på en måte første steg i en sånn, ja, ikke sånn første steg, en sånn sorgprosess, å kjenne at man er lei seg, liksom, og så jobber man deretter. Og det tror jeg man vinner mye på, da, og være ærlig på at man ikke er god nok, da. Vi har et par spørsmål fra salen her. Jeg heter Beate Holing, jobber på seksjon for oppdragsadministrasjon på Fakultet for lærerutdanning og internasjonale studier på Høgskolen i Oslo Akershus. Og i den anledning, jeg brenner selvfølgelig for etter- og videreutdanning, synes det er kjempeviktig, også i denne debatten her. Kvalitet. Våre studenter er også godt voksne og er ute i jobb og studerer sånn deltid. Våre forskere møter dem, og det er nyttig både for arbeidslivet, men også for våre forskere, for å møte virkeligheten, som jeg kaller den. Men også for spesielt kunnskapsdepartementet har igangsatt et par satsinger i det siste, hvor de ser at den læringen som tilføres grunnutdanningsstudenten, det går liksom for sakte, det skjer for lite endring ute i skolene for eksempel da. Sånn at man må inn med satsinger på etter- og videreutdanning for å komme inn kjappere med endringer. Når forskerne er ute og møter praksis, så gir det vinn-vinn for både praksisen og forskerne. Men det er jo disse folkene som møter grunnutdanningsstudentene også, og kan, som Therese snakket om her, det er lenge siden de har vært i praksisen selv, men da har de med seg et bilde av hvordan det virkelig ser ut. Og formidler i disse satsingene som departementet har igangsatt i det siste, så ligger det et krav også til at UH skal lære av de satsingene. Og enda mer midler til sånne satsinger, og enda mer midler som ligger i det til at UH skal lære selv, tror jeg er knallviktig. Så jeg tror at UH lærer og får økt kvalitet ved å drive økt etter- og videreutdanning. Ja, da skal vi ha et spørsmål til. Hei, ja, det, jeg føler meg jo litt grann som enten brudens far eller som julenissen, for dette er et stort panel med masse ønsker, og noen må gjøre jobben. Og den noen blir jo meg da. Så det jeg ønsker å utfordre panelet er hvor mange år dere synes det er greit at jeg venter med professor og brikke, som gir meg lønnsøkning, som gir meg økt rom til å forske, slik at dere skal ha økt kvalitet. Fordi at det koker ned til timer brukt på gulvet. Og jeg tror, jeg forstår, jeg er glad for at Therese utfordrer oss litt, med å etterspørre, er det kultur? Jeg har ikke en kultur hvor jeg ikke liker å utfordre. Jeg ønsker å gjøre det bedre, men jeg får niks tilbake. Bare tenk på det. Jeg skal, Kahoot er kult, men det betyr at jeg skal lage en videoforelesning av de slidene allerede laget til forelesning. Skal ta opp det, så skal jeg editere det. Så skal jeg lage en kjøreplan til forelesning med Kahoot-spørsmål. De skal være 2 minutter, så skal refleksjon i 3 minutter, så en ny runde med 2 minutter. Alle den oppskriften finnes. Alt det skal jeg gjøre, det er mye mer kostbart enn å bare gå og forelese, og så jobbe videre på en artikkel. Men dere synes at det skal jeg gjøre på bekostning av min egen lønnsøkning. Og det er et problem, synes jeg. Kan ikke dere få lønnsøkningen når jeg gjør en god jobb? Skal vi se hvor mye armslag jeg får? Svar? Anyone? Vil noen? Ja, hallo. Mitt navn er Malene Bakkevold. Jeg er fungerende seksjonsleder
på UiO. Og jeg her for å bli inspirert, da har jeg blitt, og jeg takker for en veldig interessant konferanse. Og mitt felt med å organisere litt annerledes, jeg en seksjon for både forskningsstøtte, utdanningsstøtte og internasjonalisering. Og da vil jeg si to ting at dette med diagnose som Vabø stilte, det tror jeg viktig å se på videre. Altså, det viktig å stille sin egen diagnose. At institusjonene stiller sine egne diagnoser, og da tenker jeg på UiO. Og, ikke sant? Og da at den involverer. Og hva er diagnosen? Den kan være ulike fra plass til plass. Og det kan være ulike trinn å begynne på hvor skal vi gå ifra. Og kanskje en del av diagnosen er at det skal være noe mer insentiv. Hva vet jeg? Og da kan vi kanskje finne tiltaket. Det var det ene jeg ville si. Og det andre var hvor er forskningsrådet i dag? Er de her? Hvis vi ser på utdanning og forskning, som du nevner, og ser sammenhengen mellom utdanning og forskning, så jeg utrolig opptatt av. Jeg vet ikke helt hva løsningen er, men vi tenker på det hele tiden. Og CEO er her i dag, vil jeg tro. Jeg synes jeg har sett, og en har jo forskjellige prosjekter som de samarbeider på nå, blant annet Intpart og internasjonalisering og ekscellens i utdanning og forskning. Så jeg bare oppfordrer forskningsrådet til å være mer på banen, og i sånne sammenhenger som dette. Takk. Ja, her er CU, Ragnhild Tungesvik er mitt navn. Takk for veldig mange interessante innlegg her i dag. Det er mye som kunne være fristende å si. Kvalitet krever internasjonalisering, er titelen på vår direktør Harald Nybøle sin kronikk i den nevnte serien, så jeg oppfordrer alle til å lese den. Jeg vil si to ting bare. For det første, jeg har skrevet på Twitter også, at det er faktisk 15% som reiser ut på utveksling, og ikke 2,4 eller hva det var som ble gitt som rett svar på Kahoot, så det var en liten sånn gledelig nyhet. Det viser, og det var 15% av de som var uteksaminert i 2015, hadde vært på et utvekslingsopphold. Men det som er viktig er at ikke det utvekslingsoppholdet blir en ting som en aktivitet helt på siden av utdanningen for øvrig. Det må integreres, det må være en del av den utdanningen som studenten får. Og da var det, har du nevnt studieprogramnivået her, det tror jeg er et utrolig viktig nivå å tenke internasjonalisering på. Det må være en viktig del av det som ligger i det å lage et godt studieprogram, det å ha et godt opplegg for mobilitet. Men så er det heller ikke bare mobiliteten som er internasjonalisering, det er også veldig mye mer. Og det kunne jeg sagt mye om, og det tror jeg ikke skal gjøre nå, men det står mer om det i den kronikken, og hovedbudskapet er altså dette med å integrere det med den faglige aktiviteten. Og så vil jeg bare nevne veldig kort, som du også nå allerede sa, at faktisk hos CU går det an å konkurrere om å formidle til godt utdanningssamarbeid. Så det er en oppfordring å bruke det i enda større grad. Og da må en legge seg i selen for å få tak i de midlene som er tilgjengelige. Tida går dere. Jeg lurer på om vi er nødt til å fortsette diskusjonen videre på mingling her ute. Men til slutt, Therese, du har jo snakket om, og det er jo, vi har fått mange innspill på hva som kan gjøres her i dag, og hva som må til for å lede utdanningsinstitusjonen videre. Og det, du snakket om kulturendring som må til. Hva tenker du, Kurt? Hvordan skal du lede videre fremover for å få til kvalitet i din institusjon? Jeg har tenkt å lede videre ved å foreslå at vi svarer på det spørsmålet over forfristningen ute i... Ja. Det er fint. Du skal faktisk få lov til å oppsummere kort. Jeg vil bare si nå at det da blir servering rett utenfor her nå, så bli igjen så mange som mulig. Takk til dere som fulgte oss på nett-TV. Det var veldig hyggelig. Opptaket blir liggende ute i ettertid hvis dere har lyst til å se på nytt eller dele eller og så videre. Da, Kurt Weiss, skal du få oppsummere kunnskapskonferansen 2016. Det har jeg også tenkt å ta ut overforvisninga. Tusen hjertelig takk til alle sammen som kom. Tusen takk til alle som holdt innlegg. Dette var en veldig fin dag også for meg å være en del av, og jeg håper at dere opplevde det slikt også.